De nektet å gi opp visjonen om en bedre organisert verden. I 2025 beskrev FNs generalsekretær Antonio Guterres FN-pakten som en erklæring for håp. FN-pakten begynner slik: Vi, de forente nasjoners folk. Selv om det var mektige ledere i mektige land som tok initiativ til opprettelsen av FN, så er FN eid av oss alle. Det er det verdt å kjempe for. FN er en visjon som må velges på nytt for hver generasjon. I dag er det din tur til å velge hvilken fremtid du vil kjempe for. Skal du være modig, som de var i 1945? Og velge håp? Vi velger i hvert fall å kjempe med FN. Vi velger håpet. Og vi velger kampen for fred, frihet og rettferdighet. Hva velger du? Kjære alle sammen, velkommen, og tusen takk for at dere er her i dag, for å markere noe helt ekstraordinært, 80 år med FN. Og som vi nettopp så, i 8 tiår har FN vært et samlingspunkt for land som ønsker å løse konflikter gjennom dialog, bygge fred gjennom samarbeid og skape utvikling gjennom fellesskap. Denne visjonen ble født ut av ruiner. Etter en krig som viste menneskeheten hvor galt det kunne gå, når frykt, nasjonalisme og maktmisbruk får styre. I dag vet vi at verden igjen står i en krevende tid. Krigene i Ukraina, i Sudan og på Gaza, rekordstor humanitær nød og en klimakrise som setter livsgrunnlaget vårt på spill, utfordrer oss hver eneste dag. Tilliten mellom stater er synkende, autoritære krefter vokser, og et globalt samarbeid som skulle styrkes, blir alt for ofte satt på prøve. FN er ikke feilfritt, men FN er fortsatt det viktigste verktøyet vi har for å løse problemer ingen land kan løse alene. For å møte disse problemene på en så god måte som mulig, med et stort økonomisk underskudd, skal FN nå også gjennom de største reformene i sin levetid. Når vi markerer 80 år med FN, så markerer vi også nesten 80 år med FN-sambandets arbeid i Norge. Helt siden 1946 så har vi hatt én oppgave: å gi mennesker, og særlig unge mennesker, kunnskapen de trenger for å forstå verden, og motet de trenger for å forandre den. Hvert eneste år så møter vi over 100 000 mennesker her i Norge. Vi gjennomfører hundrevis av interaktive undervisningsopplegg i klasserom over hele landet. Vi tilgjengeliggjør kunnskap på nett og digitale flater, og vi skaper møteplasser, sånn som her i dag, men også for lærere, beslutningstakere og engasjerte borgere. Og det gjør vi fordi vi tror på kraften i opplyste fellesskap. For også i Norge så ser vi at fakta er under press, at polarisering øker, og at det globale engasjementet ikke kan tas for gitt. Og da er det viktigere enn noen gang at vi fortsetter å styrke kunnskapen om internasjonalt samarbeid og betydningen av å stå sammen i en urolig verden. Så tusen takk for at dere er her, og for at dere er med på å holde liv i trua på at verden faktisk kan styres bedre når vi står sammen. Og en jeg er veldig glad for at står sammen med meg hver eneste dag, er FN-sambandets kommunikasjonssjef, Nina Martin. Hun skal lede oss gjennom resten av dagen. Men før det, la meg først gi ordet til den som har det øverste ansvaret for norsk FN-politikk, og som jeg er svært takknemlig for at vil åpne konferansen, utenriksminister Espen Barth Eide. Velkommen. Tusen takk, Katarina, og gratulerer med de første 80 til alle FN-venner. Veldig fint å være her og ha en samtale med så mange
engasjerte folk om veien videre for en organisasjon som betyr veldig mye for alle våre liv hver eneste dag. Det som både du sa, og som filmen viste, FN ble født i ruinene av annen verdenskrig, sier vi gjerne, men den ble egentlig ble FN født i ruinene av første del av det forrige århundre. Fordi de som var på min alder, eller gjerne 10 år yngre, i San Francisco, der man forhandlet fram FN-pakten, altså hvis man var for eksempel, det var nok å være 50 år i San Francisco, da hadde man vært voksen da første verdenskrig begynte og sluttet. Da hadde man opplevd et blaff av håp tidlig på 20-tallet, opplevd finanskrisen, børskrakket, ekstrem økonomisk usikkerhet. Man hadde opplevd en amerikansk-republikansk president som mente at toller ville løse alle disse spørsmålene, uten at det fungerte den gangen i hvert fall. Man opplevde framveksten av fascismen og nazismen. Man opplevde annen verdenskrig, holocaust og atombomben. Så det var jo ikke slik at når FN-pakten var på plass, at man trodde verden var en dans på roser. Tvert imot. Dette var jo de folk som hadde opplevd noe av det verste menneskeheten har vært igjennom. Og det virkelig et før og etter. Vi skal snakke en del i dag om FNs utfordringer og mulighet for å gjøre organisasjonen bedre. Men det et før og etter, fordi verden har gjennomgående vært mer fredelig etter 1945 enn før 1945. Før 1945 var det ganske vanlig at stater forsvant, for eksempel. Etter 1945 har få stater forsvunnet, annet enn eventuelt gjennom sammenslåing med andre, eller fredelig avvikling, med noen få unntak. Og veldig mange nye stater kom til, fordi FN også ble rammen for avkolonialisering. Så det er ikke bare det at vi gikk fra 51 til 193 medlemsland, men at det store bølgen av nye medlemsland var helt annerledes enn de opprinnelige landene, for det var tidligere kolonier først og fremst i det globale sør, i hvert fall helt fram til Sovjetunionens oppløsning, og de ulike republikkene ble selvstendige stater, eller at Jugoslavia ble delt opp i stater. Så veldig mange av de nye statene tilførte en helt ny type interesse og mål til FN. Men det som har vært konstant hele tiden disse 3 pilarene, ikke sant? Det fred og sikkerhet, det fremme menneskerettighetene som en universell norm, og fremme økonomisk samarbeid og utvikling. Og jeg mener at når vi går inn i arbeidet med FN-reform i FN 80, så det viktig å slå fast at det ikke pakten det noe feil med. Det ikke prinsippen i pakten. Du må selvfølgelig gjøre justeringer hvis du skal endre på stemmeforhold og representasjon i organer og sånn. Men grunnprinsippene like bra som i dag, og det liten grunn til å tro at man ville for eksempel skrevet en bedre menneskerettighetserklæring i dag enn det man klarte i 1948. Det prinsippet om at krig forbudt, annet enn i selvforsvar, det like bra og like viktig i dag som det var da. Og verden har jo bare fått flere argumenter for at man må forsøke å løse felles utfordringer i fellesskap. Altså miljøkrisen, naturkrisen, klimakrisen, det at vi skjønner at vi har en helse på jorda, for eksempel. Dette jo innsikter vi har fått mer og mer etter 1945, men som roper på felles samarbeid. Så FN-pakten grunnsolid, og spørsmålet ikke om man skal skrive om prinsippene, men det snarere om man skal få alle land til igjen å respektere det som står der. Fordi problemet med internasjonal rett at med få unntak, hvor det noen sanksjonsmekanismer, selvfølgelig har Sikkerhetsrådet i prinsippet en god del myndighet, men bare hvis man blir enig og ingen av de 5 fasteleggerne veto. Du har også noen andre internasjonale organer med veto, med overnasjonal myndighet, men først og fremst så krever det jo at statene faktisk tror på det, mener at det gjelder og respekterer reglene i FN-pakten. Så kamp nummer 1 å minne om betydningen at vi har dette settet av regler i verden. Og jeg tror det viktig å minne om her at egentlig alt internasjonalt samarbeid som har kommet etter 1945 på en måte plassert oppå den plattformen som FN-pakten skaper. Ikke sant? Europarådet, det vi i dag kjenner som EU,
Afrikansk union, samarbeid i ASEAN, altså alle mulige regionale organisasjoner viser på en eller annen måte til FN-paktens prinsipper, og en slags bekreftelse på at dette gjelder. NATO-pakten, som viktig for oss, og som vi tenker mye på i disse Ukraina-tider, der jo den berømte artikkel 5 i NATO-pakten jo en direkte referanse til FN-paktens rett til selvforsvar hvis man truet eller angrepet, så man trengte altså hjemmelen i FN-pakten for å begrunne etableringen av NATO. Og sånn kunne jeg holde på lenge, men FN har altså endret rammebetingelsene for internasjonalt samarbeid. Norges velstand jo i veldig stor grad knyttet til at vi har havretten, som gir kyststater 200 nautiske mils økonomisk zone. Det jo ekstremt gunstig for oss, siden det meste av det vi lever av enten under, i eller oppe på havet. Men den hadde jo ikke hatt i et vakuum. Den forutsatte FN-pakten i bunn. Så det å forstå betydningen av det, for hvordan det innrammer våre liv, utrolig viktig. Og selv om det kan høres rart ut, gitt alt vi ser på TV hver dag, så verden gjennomgående mer fredelig, fordi som hovedregel har man unngått krig mellom stater. Og kriger mellom stater de verste krigene. Alle lidelser like ille, all død like forferdelig, men i volum så det noe helt annet med mellomstatlige kriger mellom industrielle stater. Sånn sett så lyktes Founding Fathers og noen mothers i 1945 å hindre at vi fikk en tredje verdenskrig, og det har vært få kriger mellom stater. Nettopp derfor jo krigen i Ukraina så dramatisk, fordi Russland, som etterfølgerstat i Sovjetunionen, som var med å opprette FN, og som sitter i Sikkerhetsrådet, har altså gått i en ulovlig aggresjonskrig mot et naboland. Det noen eksempler på det, Irak, Iran og sånn, men veldig få egentlig. De fleste konfliktene har vært i stater eller i det vi kan kalle transstatlige konflikter. Og de har vært ille nok, og FN jobber, noen har man bidratt til å løse, noe man ikke klart med å løse, men dette en stor utfordring. Så det hvor viktig FN Der vi står nå, så trenger vi samtidig en veldig seriøs gjennomgang av de strukturene vi har etablert i FN-organisasjonen og i de tilstøtende herligheter. Fordi summen av fond, særorganisasjoner og programmer som begynner med UN, blitt veldig stor. Og det ingen hemmelighet at mange av dem relativt overlappende, og FN driver med mye rart. Hvert enkelt mål bra, men det veldig mange av dem. Det hva det for noe 40 000 ulike mandater. Jeg vet ikke, Børge, om du kan ramse opp halvparten av dem en gang, men kan i hvert fall ikke jeg. Man har liksom satt i gang veldig mye. Det har vært lettere å lage en ny organisasjon, et nytt fond eller programmer, og veldig mye av det som var på moten gjennom de 80 årene, har blitt nedfelt i et eller annet FN gjør. Og der det grunn til å si at nå i tøffe tider, hvor både troen på pakten og finansiering ute å kjøre, at vi som tror på dette må for det første stå opp for å være gode bidragsyter, betale vår rettferdige andel, gjøre en skikkelig innsats der, men vi må også være en sentral bidragsyter til reformprosessen, og det vi skal snakke om utover i dag. Og der har vi laget en liten gruppe av land som vi veldig glad i. Det Norge og Mexico har invitert Indonesia, Barbados, Jordan, Kenya, New Zealand, Senegal og Singapore, ikke fordi de nødvendigvis verdens viktigste land, men fordi vi trenger en gruppe land i midten, litt sånn nord, sør, øst, vest, som kan tenke på hvordan man kan bistå arbeidet som generalsekretæren har satt i gang, med å styre dette i retning av noe meningsfylt. Fordi vi kommer til å se at de fleste sier at FN-reform høres bra ut, men når du da spør hva betyr det, så har altså alle fond og særprogrammer har liksom et land som spesielt glad i dem. Man har ansatte, man har NGO-er som elsker akkurat det sporet. Så det veldig mye motstand mot reell endring. Og du kommer til å se at du har en skål med land som sier la oss ikke endre på noe som helst, bare betale mer. Og det veldig ofte de landene som ikke har noe å betale med selv. Og så har du på den andre siden de som ikke bryr seg så mye og sier liksom burn down the building. Og det vi trenger fornuftige folk i midten. Og derfor sa jeg i mitt hovedinnlegg i generalforsamlingen i år at vi nå klare for litt tøff lov. Og det ved fokus på lov, men også tøff, fordi vi nødt til å virkelig engasjere oss i hva som trengs for å gjøre organisasjonen mer strømlinjeformet, mer målrettet, evne til å prioritere, bruke pengene smartere, få mindre hovedkvarter i verdens dyreste byer og mer ut i felt, for eksempel.
Men dette gjør vi jo for at man i enda større grad skal kunne leve opp til de forpliktelsene vi tok på oss i 1945, for de er like viktige som den gang da. Så det er det jeg ville si, og så håper jeg dere har en veldig god konferanse som tar dette mye mer ned i hva man kan gjøre i praksis. Tusen takk for oppmerksomheten, og igjen, gratulerer med de første 80. Takk, Espen. Tusen takk, utenriksminister Espen Barth Eide. Det var klar tale og hilsen til jubilanten. Og Espen kommer innom mange av de tingene som vi skal gå dypere inn på i løpet av dagen sammen. Jeg er også Nina Stensrud Martin. Jeg er kommunikasjonssjef i FN-sambandet. Jeg skal holde dere i lanken sånn gjennom dagen. Andre taler i dag, før vi skal ha en panelsamtale, er et menneske som vi her så heldig har fått med oss rett fra New York. Hun er en av Norges mest erfarne stemmer innen internasjonal utvikling og FN-arbeid. Hun er assisterende generalsekretær i FN, med ansvar for politisk samordning i avdelingen for økonomiske og sosiale saker, og dermed den nordmannen med høyest stilling i FN-sekretariatet. Bjørg Sandkjær har vært statssekretær for utvikling, og jobbet med alt fra bærekraftsmålene, som vi har noen eksempler på borti kroken her, til global helse og likestilling. Og så brenner hun for å bygge bro mellom politikk og praksis. Så alle sammen, ta godt imot Bjørg Sandkjær. Tusen takk for fine ord. Veldig fint å se alle sammen. Jeg skal prøve å gjøre 2 ting. Jeg har med meg en hilsen fra FNs visegeneralsekretær Amina Mohammed. Så jeg begynner med den. Og så legger jeg på litt egne refleksjoner etterpå. Så jeg slår over til engelsk. Jeg regner med at det går greit. Da begynner vi med distinguished guests. So on behalf of the Deputy Secretary General, I thank you for gathering today to consider a question at the core of global leadership, whether cooperation can prevail when the world feels more divided than ever. When the United Nations was founded 80 years ago, countries emerged from the devastation of the Second World War and chose cooperation over despair. When they built a global town hall for all nations and changed what was possible for people. Across generations, it has helped families rebuild after war. It has enabled children who once would have known only displacement to grow up with access to education and protection. It has given survivors of conflict a path to peace, with UN blue helmets standing beside communities as they recover. It has supported the voices of women, refugees, and persons with disabilities in being heard and their rights recognized in law. And today, through the 2030 Agenda, it has given us a shared vision for every person to live with dignity. Norway has been a beacon of international cooperation throughout this journey. You don't just participate in international cooperation, you embody it. A bold defender of human rights and sustainable development, a champion for women's full and equal participation. In an age of fracture, Norway has been consistent and courageous. But as the United Nations turns 80, we find ourselves in the most difficult moment in our history. Conflicts in Sudan, Ukraine, and the Middle East are driving humanitarian crises of devastating scale. Military spending has reached the highest amount ever recorded, while nations fall short and pull back from funding the basic development needs. Climate change is pushing us past the point of no return, with a temporary overshoot above 1.5 degrees now inevitable. New technologies, including artificial intelligence, represent both great opportunities and great risks. Disinformation now moves faster than facts. And all of these headwinds are converging into a single test: whether multilateralism can still deliver for the people it was created to serve. But for all its flaws, the UN remains the only place where every nation, regardless of size or might, has a voice.
Multilateralism is being tested now, but it still has purpose and potential. We have the roadmaps. We have the 2030 Agenda, we have the Paris Agreement, we have the Pact for the Future. Through the UN80 initiative, launched in March, we now have a chance to redesign institutions to be faster, more focused, and more fit for purpose. If we seize it, multilateralism will not simply endure, it will adapt. But we cannot do this alone. We need partners like Norway, whose commitment to international cooperation runs deep. And we need organizations like yours on the front lines, bringing unique insight into what communities experience, what works, and what needs to change. You see the impacts in real time. You understand the nuances of these challenges in ways that informs everything that we do. So, ladies and gentlemen, it may be imperfect and it must evolve, but 80 years on, billions still rely on international cooperation to protect their rights, to provide safety and support their hopes. So let's not ask whether cooperation is here to stay, let's decide that it will, and let's prove it through choices that deliver peace, dignity and equality for everyone, everywhere. I thank you. Så da Da slår jeg tilbake til norsk igjen og begynner med å takke FN-sambandet, som har, som ble sagt på slutten av det forrige innlegget, den utrolig viktige rollen i å informere om og opprettholde den folkelige støtten til det fellesskapsprosjektet som FN er. Det er helt sentralt at organisasjoner som FN-sambandet og andre organisasjoner jeg ser her i salen i dag, gjør det. Vi har hørt mye om det positive med FN allerede i dag, og vi har hørt litt om utfordringene. Og det er en ting jeg ser veldig godt fra der jeg sitter nå, og så vidt fra der jeg har sittet før, er at vi kan ikke ta den støtten og det engasjementet for gitt. Og det er viktig med det folkelige engasjementet, fordi folk velger politikere, de velger regjeringer, og de velger representanter, som blir til FNs generalforsamling, som sitter i styrer, som lager instrukser, og som lager politiske føringer for det FN som vi får. Og siden visegeneralsekretær Amina Mohammeds innlegg, som jeg nettopp leste, satte de store linjene og utfordringene så godt, så tenkte jeg at jeg skulle komplementere det med å fortelle litt fra innsida av FN-sekretariatet akkurat nå. Noen av dere kjenner FN veldig godt, og noen av dere kjenner FN litt mer fra utsida. For min del så har jeg jobbet i FN før, og kom inn igjen i FN for 8 måneder siden. Rett etter at FNs generalsekretær hadde lansert reformprogrammet som vi har blitt nevnt allerede, det som kalles UN80. FN 80 år. Det programmet er satt opp for å gjøre FN mer effektivt og mer relevant for å møte dagens utfordringer. FN-reform er ikke noe nytt. Folk her som har jobbet med FN en stund har vært borte i FN-reform før. Men det som er nytt med UN80 er rekkevidden og omfanget, og jeg tror også fordi noen av forsøkene på reform før har stoppet opp, litt sånn som utenriksministeren sa. Alle kan være enige om at vi trenger å prioritere og reformere, men når du først skal inn og gjøre endringer, så er det gjerne motstand mot de endringene som man ønsker å gjøre. Men jeg tror en ting er rekkevidden i UN80 nå i det som generalsekretæren og systemet prøver å få til, men jeg tror også at forståelsen ute blant medlemmene er der, at vi ser at vi må gjennom ganske kraftige endringer. I tillegg så skal vi kutte i stillinger og budsjett. Det er ikke del av UN80 formelt sett. Det er rett og slett noen praktiske tiltak for å møte det som vi kaller for likviditetskrise, som rett og slett handler om at
det kommer ikke nok penger inn til å gjøre alt det som en ønsker å gjøre, og som også er vedtatt i FNs budsjetter. Fordi det FN-sekretariatet som skal følge opp alt det som forskjellige medlemsland har vedtatt at FN skal gjøre, det er faktisk sant, det utenriksministeren sa, at vi har 40 000 mandater. Mandater er vedtak som er gjort på forskjellige temaer, oppgaver som FN-sekretariatet får, som vi skal gjøre. Noen av de mandatene ble vedtatt for veldig lenge siden, noen er nye, og der er overlapp gjennom noen av de. En del av UN80-prosessen er å gå gjennom og se på hvor kom de fra disse mandatene, og er det noe her vi kan gå gjennom. Det ligger en rapport på FNs hjemmeside for de som har lyst til å gå inn og grave litt mer i det. Det er faktisk nok så interessant. Nylig så ble neste trinn i UN80-reformen lansert. 31 nå tiltak som vi skal jobbe med på tvers av FN-systemet. Alt fra å bli enda mer effektiv på landnivå, igjen, ikke noe helt nytt. Men det trengs et ekstra dytt for å gjøre FN bedre i stand til å bistå land på landnivå, når vi har flere forskjellige FN-organisasjoner som har kontor i samme land. Liten anekdote der, den prosessen begynte egentlig i 2005 med et høynivåpanel som da statsminister Jens Stoltenberg var med å lede. Nå får jeg beskjed om at jeg har litt kortere tid enn jeg var redd for. Så la meg bare si at der er ting som skjer på veldig mange forskjellige nivå, på landnivå, på regionalt nivå og på det globale nivået hvor jeg sitter. Jeg hadde en liten sånn... Jeg hadde egentlig lyst til å sitere Trygve Lie til slutt. Ja, jeg tror vi hopper over en del. Vi skal snart ha en panelsamtale rett på, så jeg sparer noe av kruttet til den samtalen. Og si det at jeg tror vi som sitter på innsida av FN-systemet nå kjenner på utfordringene, kjenner på at du står i en vanskelig geopolitisk situasjon, forskjellige medlemsland som har forskjellige interesser, men som kommer til FN, og som bruker FN som den arenaen for å diskutere, finne ut av ting, prøve å finne de felles løsningene på problemer enkeltland ikke kan få til selv. Vi har sett bare i år finansiering for utviklingskonferansen i Sevilla, gode vedtak på gjeld, gode vedtak på skatt, sosial toppmøte som vi nettopp hadde, igjen gode diskusjoner om hvordan vi kan redusere sosial ulikhet, og hvordan vi kan øke tillit som vi trenger så sårt akkurat nå. Så jeg er optimist, men jeg ser at her er det også mye vi må ta fatt i. Og da skal jeg ta Trygve Lie-sitatet mitt til slutt, som er fra hans avskjedstale. 7. april 1953, altså FNs første generalsekretær, hvor han sa: "Our organization reflects the imperfections of our time, but it is also an expression of the most constructive forces of our world and a symbol of hope for the future. I am no utopian. I see in the UN a practical approach to peace and progress, not by any quick and easy formulas, but by wise, loyal and persistent use of its institutions by member states over many years." Wise, loyal and persistent use of its institutions by member states. Jeg stopper der, så ser jeg frem til samtale med andre her. Takk. Tusen takk. Nydelig sitat, Bjørg. Litt å leve opp til. Bjørg, vær så snill å ta plass på borterste stolen her sånn. Utenriksministeren og Bjørg har jo nå gitt oss et perfekt bakteppe for å diskutere hvordan det står til med denne 80-åringen vår. Og om denne reformen av FN kan bidra til fred og utvikling også de neste 80 åra. Kryss fingra. Til den praten trenger vi minst 2 kloke hoder til, Bjørg. Så ta imot diplomat Geir Ol Pedersen og forsker Ole Jakob Sending. Dere kan velge stol. Hilse. Høflige typer. Det er bra.
Ok, litt introduksjoner. Ikke alle her kjenner dere. Det ikke mulig. Bjørg, du jo allerede introdusert, men vi kan jo minne om at du assisterende generalsekretær for politisk samordning i FN, i avdeling for økonomiske og sosiale saker. Geir O. Pedersen, inntil nylig FNs spesialutsending til Syria. Voksent oppdrag. Før det Norges ambassadør til Kina. Før det ambassadør til FN i New York. Og så har du vært spesialkoordinator i Libanon. Og hvor mange fredsprosesser har du vært innom og jobbet med? Vet ikke. Det derfor det går så bra i verden. Paul Jakob Sending, forsker ved NUPI, der du jobber med verdensorden og diplomati, og du leder Norsk senter for geopolitikk. Og har særlig forsket på endringer i global styring og internasjonale organisasjonens rolle. Så jeg vil si at vi har truffet blink på panelet her i dag. Velkommen alle. FN steg opp etter asken fra andre verdenskrig, ble det sagt her i stad. Menneskeheten var på et bunnpunkt. Og så reagerte man med å finne sammen. Det den enkle versjonen av den historien. Og nå vi her. Hvor akutt opplever dere verdenssituasjonen nå 80 år etter? Dere kan velge hvem som får lyst til å starte og svare på det. Alle ser på deg, Geir. Nei, du må begynne med forskeren. Okay. Ja. Kjør Sending. Altså, det som utenriksministeren også var inne på, det flere og flere stater som blir autoritære. Konfliktnivået, altså antallet væpnede konflikter har gått opp. Det økt rivalisering, det økt polarisering, økt proteksjonisme. Altså det en lang liste med ting som peker i feil retning. Så det står veldig dårlig til. Samtidig så tror jeg det viktig å minne om at jeg tror vi i Norge og Europa oppfatter dette som vesentlig annerledes og kvalitativt mer farlig nå, fordi det en krig i Europa. For i andre regioner så har dette vært mer normalen. Sånn at det nok litt viktig å ta med seg. Det både krigen i Ukraina og det faktum at den staten vi har lent oss på og vært avhengig av for vår egen sikkerhet, USA, nå et helt annet sted og sannsynligvis vil fortsette å være det fremover. Men ikke så dere ser litt sliten ut, hvis det lov å si. Altså, jeg veldig enig i det som sies. Jeg tror det veldig viktig perspektiv å bare utdype det på ett nivå, og det at ikke sant, vi opplever nå at det en ny stormakt som på vei opp, og det Kina. Og nettopp fordi alle de årsakene du nevner, det at vi samtidig ser at det en ikke-vestlig stormakt som kommer opp, blir vi enda mer utrygge. Og vi leser inn i alle de reelle utfordringene vi har, at utfordringene tror jeg, på noen områder tror vi de større enn det egentlig Men i denne situasjonen, så mener jeg følgende, og det at FN, så vi burde egentlig sagt litt om hva vi mener når vi snakker om FN, for det så veldig mange forskjellige ting. Men realiteten at for eksempel på det området jeg har jobbet mest med, på fred og sikkerhet, så FN veldig ofte satt på sidelinja. Fordi stormaktene ønsker ikke at FN i den forstand at det utsendinger eller andre skal spille den rollen. Og da må man stille spørsmålet, hva kan vi gjøre for at stormaktene villige til å bruke FN i den situasjonen som vi Og det utrolig krevende. Jeg har, i Syria-jobben så har jeg hatt veldig mye både med Russland, Kina, Tyrkia og arabiske stater. Men særlig med Russland, etter invasjonen i Ukraina, så var de jo fly forbanna på generalsekretæren for hvordan han uttalte seg om disse spørsmålene. Så sa jeg til Lavrov en gang, hva forventer du når 2/3 av FNs medlemsland fordømmer det du gjør? Hvilken rolle det da generalsekretæren har i denne situasjonen? Jeg skal ikke gå inn i alle detaljer om det, men det liksom bare én side ved utfordringen. Så det betyr for eksempel at i Ukraina i dag,
så spiller jo FN ingen nøkkelrolle. Og det veldig lenge siden FN har spilt den nøkkelrollen. Og da det noen som retter søkelyset på generalsekretæren. Ja, det sikkert mulig at sekretariatet kan gjøre mer. Men problemet også at i den sitsen vi nå hvor det en manglende vilje til å bruke det institusjonelle systemet som sitter, så taper vi alle. Og for meg så det en av de store utfordringene. Jeg satt i generalforsamlingen når Trump holdt talen i år. Du satt sikkert der også og hørte på. Det var en spesiell opplevelse. For han sier da, jeg har skapt fred i 7 konflikter. Og så snur seg mot generalsekretæren, så sier han, og hvor var du? Dere har ikke hjulpet meg på noe område. Det jo selvsagt bare bløff, og når han sitter og snakker med generalsekretæren etterpå, så det bare fryd og gammen. Da det interesse for å gjøre noe. Det der interessant, og vi skal komme innom flere av disse utfordringene i løpet av dagen, ikke sant, og dykke lenger ned i de. Men når vi snakker om dette med, ikke sant, Trump, elefanten i rommet, en veldig synlig elefanten i rommet da. Altså, USA og allierte som oss har jo brukt FN i alle år, som du sier, ikke sant, og hatt foten på gassen, liksom. Og så det nå en del vestlige land som ikke synes at FN så viktig lenger, blant annet elefanten. Og det jeg lurer på egentlig hvorfor ble det sånn at vi ble så avhengig av USA? Hvorfor ble det sånn at FN ble så avhengig av den aktøren? Nå klør forskeren seg i panna. Ja, nei, det var et spørsmål til deg, kanskje? Ja, ok. Historikken der jo at USA selvfølgelig var den ledende staten til å etablere FN, med forhandlinger og sånn under andre verdenskrig. Og så var det diskusjoner i USA når de bestemte seg for å lean inn og kjente at ok, nå det vi som hegemonen. Hva gjør vi nå? Da var et spor bilateralt, et annet spor var nettopp multilateralt, og så bestemte de seg for å kjøre det multilaterale sporet, fordi det ble oppfattet som å gi USA legitimitet globalt. Og fra et norsk og europeisk perspektiv selvfølgelig, så var jo dette en kjempebra deal, fordi USA ville det samme som oss, og de bidro med masse penger, og på den måten så har vestlige land dominert i veldig, veldig stor grad det FN har holdt på med helt siden starten, til tross for at man hadde kald krig, og du har vetomakter i Sikkerhetsrådet og alt det. Alt det rundt, særlig i kraft av ressursene man har kanalisert inn i systemet, så har man bestemt veldig, veldig mye. Og nå man bekymret, ikke sant, som du sier, Geir, for at det skal oppstå et vakuum, da, ikke sant? Som Kina og Russland for eksempel kommer inn og fyller. I hvor stor grad føler dere at det allerede skjer, Bjørg? Så det litt vanskelig for meg å svare på, men du spurte om krise. Altså, jeg sitter på en litt annen side av FN-systemet enn det vi har snakket om til nå. La meg spørre på en annen måte da. Hvordan snakker man om i FNs øverste organer å håndtere den situasjonen? Altså, hvis du ser på, vi begynte å snakke om bærekraftsmålene her. Du har bærekraftsmål-logoen der, og jeg har den her, og alle verdens land ble enige om at dette vår felles handlingsplan frem mot 2030. Nå skal vi få bukt med ulikhet og helseproblemer og utdanning og klimautfordringer og 17 ting med undermål og delmål som man da har jobbet, og som når vi hadde oppsummering, vi gjør opp status for dette i sommer, i juli, ser at vi på rundt en tredjedel av de målene, så vi sånn noenlunde der vi skal være. På de fleste av de så ligger vi langt etter, og på 18% av bærekraftsmålene så går vi baklengs. Og på en del viktige temaer som for eksempel matsikkerhet, som FNs generalforsamling satte som prioritet nummer 1 for å få et sånn litt fart bak en kraftsamling for å nå bærekraftsmålene. Hva må vi gjøre da? Nummer 1, vi må gjøre noe med matsystemene i verden. Vedtak i 2023. Men jeg tror vi ser en anerkjennelse både av at det har gått fremover, og at FN med den utviklingsdelen av FN-systemet har kunnet være med på å dytte land og backe land i å nå de målene en har satt seg. Samtidig så går det for sent,
Og det for utfordrende. Vi ser at ulikhetene øker, vi ser at tilliten blir mer tynnslitt. Og det ting vi må ta fatt i her, som den geopolitiske situasjonen, mer konflikter og så videre, gjør vanskelig. For oss som sekretariat så det litt mer vanskelig å gå inn i hva som den politiske debatten. Nydelig. Det var nydelig balansert. Men kanskje bare føye til en ting. Altså, det som selvsagt er målsettingen, å sørge for at Russland, Kina og Amerika og USA forholder seg til det etablerte FN-systemet, og da særlig Sikkerhetsrådet. Og bare for å ta et eksempel. Ikke sant? Nå hadde vi nylig denne 20-punkts- eller 21-punktsplanen fra Trump når det gjelder Gaza. Så da var det store spørsmålet, vil han kjøre dette helt uavhengig av FN-systemet, eller søker han den legitimiteten som fortsatt i FN-systemet? Og da det tross alle de svakhetene som ligger i den resolusjonen som da blir vedtatt, så det interessant å se at til slutt så velger de faktisk å gå via FN-systemet og få en legitimitet via en resolusjon i FNs sikkerhetsråd. Og det tror jeg på en måte, det det som, hvis du sitter der Antonio Guterres, så det det som målsettingen. Så må bare føye til en liten ting. I løpet av de 4 årene Biden var president i USA, så ble Antonio Guterres aldri invitert til Washington. Så dette, hvorfor nevner jeg det? Fordi jeg tror litt av spørsmålet her det vi ser med Trump nå, det en isolert episode de neste 4 årene, eller dette langtvekkende tendenser som vi må forholde oss til? Og høyst sannsynlig så må vi forberede oss på at dette ting som kommet for å bli. Og da blir spørsmålet sånn, hvilke kompromisser inngår du for å sørge for at systemet i hvert fall består enn så lenge? La oss snakke om, for det jo flere elefanter her i Sikkerhetsrådet, ikke sant? Det har jo skapt mye fortvilelse å se FNs sikkerhetsråd så handlingslammet, ikke sant? Mens det har rast kriger som Gaza for eksempel, og nå nevnte du denne Gaza-resolusjonen som faktisk ble vedtatt, ikke sant? Og som åpner for en stabiliseringsstyrke. Hva sier det som du forteller om nå, altså den resolusjonen, om FNs rolle som arena for krig og fred akkurat nå? Jeg tror, hva vil si på godt norsk, altså det du kan ta på engelsk, det tolk her. Håp i hengende snøre eller noe sånt nå, ikke det vi sier? Ja. Og jeg tror det det vi på en måte må fokusere på. Og så situasjonen den at Trump veldig klar over at i hans omland så FN, det en no-go. Ikke sant? Altså det hvis du ser på meningsmålinger i USA, blant republikanerne, så det et stort flertall som mot FN. Og hvis du ser på altså de som virkelig rådgir han, så situasjonen den at de militant mot FN. Så derfor så det interessant at han fortsatt beveger seg inn. Han kommer, til stede under generalforsamlingen, har møter, bruker FN som arena, går inn og får en legitimitet via den resolusjonen på Gaza. Men så går det jo da, så realiteten, ikke sant, som vi vet så alt for godt, det at stormaktene, når det kommer til deres interesser, så det som teller, og ikke FN-pakten. Jeg hadde min første jobb i FN i 2003, når debatten var om Irak-krigen. Ikke sant? Og hvordan USA da rett og slett i motstrid til Sikkerhetsrådet går til krig mot Irak. Så som du helt riktig sa, dette ikke noe nytt i den forstand, men det mer sånn spørsmål, ser vi en utvikling hvor internasjonal lov og rett mer truet enn hva det har vært før? Eller det, som du helt riktig sa, en kombinasjon her av at vi, fordi vi sitter der vi sitter, føler oss mer truet hvis det hadde vært i Irak, hvis det hadde vært andre steder, i Sudan, i Etiopia. Hvordan ser situasjonen ut der? Og det jo også noe av grunnlaget for at Vesten sliter å få med seg store deler av
de nye stormaktene, for eksempel i hva vi betrakter som en nødvendig Ukraina-politikk. Viktig å huske på hva slags perspektiv man sitter med selv, ja. Det skjedde jo, det er interessant, det er maktforholdet mellom Sikkerhetsrådet og generalforsamlingen, for det skjedde noe i det maktforholdet da man innkalte det såkalt Emergency Special Sessions om Ukraina. Bjørgar, kan du forklare hva det er, for alle som ikke vet hva en Emergency Special Session? Nei. Ole Jakob, vil du prøve det? Ja, det er jo da at generalforsamlingen har den muligheten til å ta en rolle på internasjonal fred og sikkerhet når Sikkerhetsrådet ikke gjør noe. Ja, de sier rett og slett, de fikk det ikke til. De flytter makta tilbake til Og generalforsamlingen. jeg synes det er mye å si, som Geiro har beskrevet veldig godt, synes jeg, om FNs rolle i fred og sikkerhet, og da særlig Sikkerhetsrådet. Men så er det som generalforsamlingen representerer, er også ganske viktig, fordi du nevnte at du sa til Lavrov 2/3 av FNs medlemsland har stemt mot. Det er på grunn av den mekanismen. Ja. Så det blir et sånn globalt parlament. Alle er representert. Alle har én stemme. Og ut fra, jeg har sett litt på det, mediedekningen av avstemningene i generalforsamlingen, både om Ukraina og Gaza, blitt veldig bredt dekket. Sånn at det er en sånn internasjonal politisk offentlighet som man ikke skal underkjenne betydningen av, tror jeg. Og så er det jo også sånn at skillet mellom generalforsamlingen på den ene siden og Sikkerhetsrådet på den andre, hvor Sikkerhetsrådet, det er bindende vedtak. Ja, det er det, og det er det ikke i generalforsamlingen. Det er veldig mange av de bindende vedtakene i Sikkerhetsrådet som også ignoreres hver eneste dag. Så at forskjellen på de to forsamlingene er kanskje litt mindre enn det vi ofte tror. Ja, og det som er poenget der, ikke sant, er at, som dere alle som sitter i salen vet veldig godt, er at hvis det er et kapittel 7-vedtak, så er det i prinsippet noe annet. Men det er mindre og mindre bruk av kapittel 7-vedtak, fordi det er mindre og mindre villighet til å bruke enforcement. Bare et kort eksempel på det. Ikke sant? I diskusjonen om Gaza-resolusjonen så ble det plutselig borte. Fordi det er da en uenighet om hva det betyr at du skal ha en internasjonal stabiliseringsstyrke på plass, om den skal ha et mandat til å avvæpne Hamas eller ikke. Så du går inn på alle disse detaljene, og da, ikke sant, hvis denne styrken har et FN-mandat til å gjøre det, så er det en helt annen sits. Men hvem er villig til å gjøre det? Og her har vi jo noe av utfordringen også, ikke sant, med hele den fredsbarende operasjonen, at den mange steder blir sett på som at den skaper ikke noen reell endring på bakken. Kanskje den klarer å bevare status quo, men mange steder heller ikke det. Så da, hvorfor har du en fredsvarende styrke, når det du egentlig burde ha, er en styrke som kan gå inn og opprette fred, ikke sant? Altså, nå får jeg veldig lyst til å minne om at dette er en bursdagsfest også. For det er jo også veldig mye som fungerer i FN. Bjørg, det er vel det? Ja, er det ikke? Nei, men fra der jeg sitter fra utviklingssiden, så tenker FN fred og sikkerhet, selvfølgelig veldig viktig, menneskerettighetssiden og fra utviklingssiden. Så klart det er fremgang, og klart det er mye som fungerer. Vi har jo fort for å kikke på det som vi må fikse på, og det er jo det vi ser på nå gjennom UN80 og de reformene vi går jeg bare sier UN80 er altså, det betyr reformene. Ja, det betyr reformene. Ja. Jeg har begynt å forklare litt i stedet, men den som går inn og ser på egentlig alle deler av FN-systemet, fra landnivå helt opp til det globale nivået, på alle temaer, alle FNs forskjellige deler og organisasjoner og fond og programmer, som det kanskje er for mange av, og som vi må se på om det er overlapp mellom, med støtte fra, sånn som utenriksministeren fortalte, en gruppe av land, og også selvfølgelig sivilt samfunn viktig å komme inn og være med i den debatten. Og den debatten går veldig livlig nå. Jeg tenker på det som veldig positivt, og igjen dette med at selv land som er ekstremt kritiske til FN, velger å delta og komme til generalforsamlingen og ta kritikken sin der, eller å komme til, altså jeg ble veldig optimistisk av å se tilbake på, jeg nevnte det så vidt i innlegget mitt, men altså dette her med diskusjoner rundt finansiering for utvikling. Vi ser jo at både den tradisjonelle bistanden går ned.
Det er mindre av det som vi kaller for ODA. Og finansieringen til utviklingsdelen av FN går også ned. Men når vi har diskusjoner, for eksempel da, i rammene av det som heter finansiering for utvikling, så mange her i salen var aktivt med på å forberede de debattene, Norge var med som tilrettelegger, så ser vi til å se på, kan vi få til bedre skattlegging? Altså kan vi finne finansiering av den sosiale og økonomiske utviklingen som vi ønsker oss gjennom bedre skattlegging? Kan vi finne det gjennom effektive tiltak mot korrupsjon? Kan vi hjelpe land som holder på å synke så langt ned i gjeld, at de ikke klarer å finansiere sin egen velferd, med å finne løsninger på det? At man fikk en god og fremoverlent erklæring ut av det finansiering for utviklingsmøtet som var i juli i sommer. Så kan du si at et møte er ikke reell framgang, men jeg ser en vilje til å gå inn og faktisk jobbe med disse temaene. Vi ser det G20 har satt disse temaene på dagsordenen. Så store, viktige land som du må ha med skal du få til noe på disse feltene. Så du spurte om noe som går bra. Det er noe av det nyeste jeg har vært med på, som jeg synes er positivt. Det var deilig. Kan jeg bare ta en ting på utviklingssiden? Ja, greit da. Jeg tror, det som irriterer meg veldig mange ganger, er at det stilles alt for høye forventninger til hva FN er, og hva de kan gjøre eller ikke. Det er mulig at mine data er helt feil, men sist gang jeg sjekket, så er for eksempel norske utviklingsbestanden er mer eller mindre på samme høyde som UNDPs årlige budsjett. Og jeg husker fra min tid i New York, så noen ganger når jeg snakket med mine venner i UNDP, så oppførte de seg som om det var et program for å endre verdenshistorien. Så når jeg da minnet de på at hør her, jeg har også veldig store ambisjoner, jeg har det samme budsjett som dere, men jeg tror ikke jeg er helt her på at jeg endrer verdenshistorien. Så hvorfor sier jeg det? Fordi også innad i FN-systemet, når det er så begrenset ressurser, så er det veldig viktig at man formidler med realisme hva det er man egentlig skal gjøre. Og veldig enig i det du sier, at man må gjøre noe med antall fond og programmer. Det er ikke levedyktig, og det er på tide at det skjæres ned, sentraliseres og kommer og at det blir mer effektivt på bakken. Det er en helt avgjørende forutsetning. Men så er det en ting som jeg vet dere skal diskutere senere, men som synes jeg er utrolig viktig, den humanitære bistanden. Og det enorme arbeid som skjer, og som hvor det gis for lite kreditt til all den jobben som FN gjør. Det er en enorm innsats, hvor folk setter sitt eget liv på spill, og hvor det er utrolig hva det er som skjer rundt omkring på kloden. Nå blir jeg så glad for nå fungerer dette som en sånn perfekt teaser, som vi kaller det på fagspråket, fram mot resten av dagen. Fordi vi skal både få et foredrag om finansiering av FN, hvordan det fungerer, altså rett og slett et lite foredrag om det, og vi skal snakke direkte med både Sudan og Gaza, de som leder arbeidet der, skal vi ha med oss direkte fra bakken. Så det blir veldig bra. Vi er selvfølgelig tomme for tid. Jeg klarer ikke helt å se den klokka. Noen sekunder igjen. Hvis dere får lov til å gi et råd, da. Det viktigste FN må gjøre nå, hvis vi skal leve godt i 80 år til, og så klare det på noen sekunder. Det er en utfordring. Vær så god. Det er ikke vanskelig. Er det ikke? Nei. Så bra. FN bør konsentrere seg om å gjøre bare det FN kan, som ikke andre organisasjoner kan gjøre, mener jeg. Og det betyr det politiske regel- og normutvikling og møteplass for å håndtere konflikter og problemer. Hvis jeg får en e-post av en kollega, og det er en kinkig sak på jobben, det dummeste du gjør da, selvfølgelig, er jo å sende en mail som svar på det. For da eskalerer konflikten. Det er mye bedre å la den ligge og prate med vedkommende neste dag. Ja, diplomat i deg også. Ja, det er det FN på mange måter er, en møteplass, og den anerkjennes ikke ofte nok, mener jeg, fordi det assosieres med pinstripe dress og cocktailparties i New York, men det er kjempeviktig. Så det er det å utvikle regler. Alt av det operative, der er det også andre organisasjoner som kan gjøre mye av det FN gjør. Mye av det FN gjør på det operative, kjempebra, det er ikke poenget, men når det liksom koker ned til det viktigste, så er det de to tingene.
Litt kortere enn forskeren, men vi hører Ja, men deg. da bare slutter jeg meg helt til kloke Ja, dere ord er helt fra enige. forskeren. Ja, Ok. ja. Hva er det mulig for sekretariatet å si her? Ja da, nei, men jeg er veldig enig. Og jeg tror det er det hele den reformprosessen som vi går inn i nå skal handle om. Altså skelle vekk det som ikke skal være der, og fokusere på det som FN kan gjøre bra. Og jeg er helt enig i at den møteplassfunksjonen er noe av det aller viktigste FN kan drive med. Der har FN fortsatt den tilliten at land dukker opp. Gidder å sitte der og krangle med hverandre. Det er kjempebra, det skal vi være glad for. Og så har vi en del utfordringer som klimakrise, som disse store økonomiske forskjellene, motstand mot likestilling, altså en del ting som vi ser som vi også må kunne fortsette å diskutere i FN, og måtte få opp den entusiasmen og vi håper på, og i hvert fall bygge den tilliten til at internasjonalt samarbeid virker og er nyttig. Og det kan vi ikke ta for gitt. Kanskje bare si, husk på alle de endringene som har skjedd i organiseringen av verdenssamfunnet har kommet etter krig og konflikt. Så, er det nå du skal si at vi må ha en tredje verdenskrig? Nei, det er nettopp det. Ikke sant? Det er nettopp det motsatte. Det er at nå er tidspunktet, ikke sant? Hvis du ser på det som har skjedd etter den annen verdenskrig, slutten av kalde krigen, USAs dominans, som nå er på vei ned, Kina på vei opp, det er nå det gjelder på en måte å tenke de kloke tankene om hva som skal til for å reformere på en måte som bringer alle inn i teltet, alle føler at det er et eierskap, og at fremtiden ligger i å finne løsninger sammen. Ja. Og hvis ikke vi klarer det, så kommer vi til å ende opp i en katastrofe. Og det er en kjempeutfordring, men jeg tror i Kina er de opptatt av dette, jeg tror faktisk også i Russland, og det er miljøer også i vår del av verden som er opptatt av dette, og ikke minst i det vi vil kalle for sør. Så dette er den store utfordringen. Dette er det beste beskjeden vi kan få, folkens. At noen som har sittet helt tett på de mest kompliserte krisene i verden og forsøkt å forhandle fred, fremdeles har håp og tro på menneskeheten. Det er jeg glad for! Tusen takk. Takk, Bjørg Sandkjær, for at du satte deg på et fly fra New York for å være sammen med oss. Dere hadde også litt reisevei. Geir O. Pedersen og Ole Jakob Sending. Tusen takk for praten. Dere skal altså, vær så god, jeg sniker meg foran her, Dere skal altså snart få et kjapt foredrag om hvor det blir av alle penga i FN-systemet. Så skal vi snakke med utviklingsminister Åsmund Aukrust, Flyktninghjelpens Jan Egeland, og så ha med oss de to som leder arbeidet på bakken i Sudan og Palestina, om teknikken står oss bi i Khartoum og Gaza. Men dere, seriøst, det blir ikke fred i verden uten bakst. Så nå skal vi fylle dere opp med boller og kaffe utenfor her. Det blir servering både oppe og nede. Har du trøbbel med allergi av noe slag, så gå til serveringa nede og spør de som står i serveringa der, så har de ting på lur. Så alle skal få kanelbolle. Husk at en kinosal tar litt tid å fylle, så vær tilbake i god tid. Det siste jeg hørte før vi gikk over tida, var at vi skulle være her 10:25. Det kommer også noen ut og maser på dere. Så bolle og kaffe! Kos dere!
Ja. Run, Heba. Run. Så stas med så lydig publikum som klemmer seg på plass i tid. Det var deilig. Du bakerst der, du må huske at du må ha lavt tyngdepunkt når du skal løpe med kaffe. Det er veldig viktig å ha lavt tyngdepunkt. Vekt bak, stø hånd.
Gikk bra? Ja, det er fint. Da, mine venner, har kroppen fått kaffe og bolle. Har dere fått bolle alle sammen? Bra! Da er vi klare for mer hjerneføde, tenker jeg. Uttrykket 'follow the money' det beskriver jo da en metode for å avdekke hva som foregår bak en sak. Forstår du pengestrømmen, så forstår du saken. Og man kan faktisk forstå mye mer av hvordan FN fungerer, og hvorfor det har blitt så vanskelig de siste åra, om man følger pengene. I FN-sammenheng så finnes det få som er bedre til å forklare dette enn Peter Linnér. Han er Program Director for UN Funding and Effectiveness i Dag Hammarskjöld Foundation, som er en stiftelse som forvalter arven etter FNs andre generalsekretær. Hvert år de siste 11 åra så har de laget en årlig oversikt over FNs finansiering. Og når kutt i bistandsbudsjetter fører til et så økonomisk pressa FN at vi ser at det blir vanskelig å operere, da må vi skjerpe oss, og så må vi lære oss hvordan denne pengestrømmen fungerer og hvordan den endres. For det er jo bare sånn vi kan ta grep og dempe konsekvensene. Så, da skal Peter Linnér gjøre oss klokere på det. Velkommen inn i lyset, Peter. Ta han vel imot. Okay, I was told to stand here because this is the best light, right? Okay. I feel like a movie star now in the setting and everything. So that's also the only karaoke song I ever sang in my life was Movie Star with Harpo. I can recommend that one. I'm not going to sing it now, though. Maybe later for the Speaker's Corner. I am here today to talk about money, to talk about how the UN is funded and has been funded throughout the years. We in the Dag Hammarskjöld Foundation, we produce a yearly financial report on the state of the UN funding. Doesn't sound so exciting, perhaps, but it is exciting because it really defines how effective the UN can be in its operations, as I will come to. So the title of this year is Managing Unprecedented Times, because we really move into unprecedented times. So briefly, Trygve Lie was mentioned here before as the first Secretary General of the United Nations, and Dag Hammarskjöld was the second Secretary General of the United Nations. Our foundation was established in his memory and to work with his legacy after his tragic death in Eastern Congo in 1962. We work on 3 areas, mainly. Peace and security, where we work with the Peace Building Commission and the Peace Building Support Office. We work on UN funding and effectiveness, which is why I'm here today. And we work on UN leadership and the issues of the integrity of the international civil servants and the importance of safeguarding that. We are neither, we are from your neighboring country, Sweden, based in Uppsala, the hometown of Dag Hammarskjöld. But we're not representing Sweden in foreign policy. We're not representing any single member state. We are also not representing the UN system. We are advising. So we are a think tank. We have observer status to ECOSOC. If we start with this first overview of how official development assistance overall looks like and has been looking like the last 5 years, you will see, as was mentioned by one of the speakers earlier, that ODA is in fact declining. And that despite all of the challenges that the international community are facing, the challenges of increasing or record high numbers of refugees, of IDPs, record high numbers of armed conflict,
and of course also all of the effects of the climate crisis and many other crises. So the funding of to meet those challenges have since 2023 been decreasing, and 2025, as you can see, is only a projection, of course, because we haven't run the course of this entire year yet. But what it looks like from what countries have said, they will reduce their ODA, is almost a 20% decrease from the highest volume in 2023 and compared to this year. Sobering numbers. So also then the total volume of UN funding, if we compare first to Google, the annual turnover of Google. Any guesses? In percentage? 5? Okay, other guesses? It's actually 22. Compared to the Norwegian government pension fund. Any guesses? 4. Compared to the Welsh military expenditure. 3. So, first, before we enter the numbers, I need to explain some concepts in regards to how the UN system is funded. We first start with what is called the core funding. That is made up of 2 different parts. The assessed funding, which is sort of the membership fee being paid by all member states. Then also the voluntary core contributions. Meaning, for example, if Norway is providing core support to UNICEF, then it's providing support to UNICEF's entire strategic plan in accordance with what the executive board of UNICEF has decided. So it's no earmarking whatsoever. Then you have earmarking. And then you have 2 different kinds of earmarking. You have soft and hard earmarking. So soft earmarking, if we take the example of Norway again, is if Norway wants to support UNICEF, but not entire UNICEF programs, but one part of UNICEF's program, say child vaccinations. Then they want to support that through a thematic fund within UNICEF. So they provide funding to that thematic fund. That is soft earmarking. Hard earmarking is if Norway again, say in Mozambique, they want to support a specific project that UNICEF does and then provides earmarked money only to that project. That is hard earmarking. Then you have the last thing is pooled funding. So in at the country level, or it could be at the regional level or at the global level, when 2 or more UN institutions, UN agencies are joining forces for any type of program, then it's called pooled funding or a joint program. The opposite to that is single agency funding, when one donor provides funding only to that specific agency, UNFPA or whoever it is. Okay, so we have those. Then, I mean, this is way too much text for one slide. I'm sorry for that. But the important thing here is the research behind what is most effective in terms of how you fund the UN system, or any type of organization for that matter. In our foundation, we cooperate with the Glasgow University and with the German DeVal Evaluation Institute.
They have both found in different studies that earmarked funding can compromise the UN's ability to address complex issues of long-term impact. Earmarked funding significantly reduces recipient country ownership and decreases aid effectiveness, while core funding allows multilateral organizations the most flexible use of the funding. Earmarked funding also undermines the performance of the multilateral organization. So we have the research that is telling us what to do, and then let's see how the reality looks like. So as I said, we produced this report. This is the 11th edition this year. It provides an overview of how the UN development system's income and expenditures, and it also contains articles by authors, both inside and outside the UN system, analyzing those trends. So, first thing, what we can see is that there has been a decline between 2022 and 2023 of the overall income of the United Nations. And that is the first time in a long time, or ever since we started this, that we've seen that total decline. That decline has to do mostly with the decline in the earmarked contributions. As you can see, the earmarked contributions is the line with the green, and the bars over there with the green as well. You can see that assessed is dark blue and voluntary core is light blue, we can call that. So that is for the first time now a substantial drop overall. If we look at the top member state contributions to the UN system, there's a small group of donors who's providing the majority of the funding to the system. In this, you can see the US, as was mentioned by several here before, as in absolute numbers, the largest donor by far, followed by Germany, Japan, and UK. Now, you also see the percentages here, and those are the percentages of the country's contributions to the UN in percentage of the gross national income of that country. So as you can see, Norway, top of the class, 0.32% providing of its GNI to the UN system. If we look at the funding and divide that in terms of the earmarked, you can see the light green, that is a clear majority of the overall funding from all donors. The core here is represented by the dark blue, and the percentages there you can see also is 26% for Norway. You see here regarding the official development assistance, the UN development assistance system, and who is funding it. The top 5 donors, they constitute 37% of that system. See Norway in place 7 with with the 630 in 2023. So I can say also in general that the latest figures we have is for 2023. So that is, of course, very unfortunate, being now in 2025. But it takes some time to collect, and we have sources from 4 different sources for the statistics. Okay, so I'll move on. In terms of humanitarian assistance,
the UN's humanitarian assistance. That is even more fragile in terms of the top 5 donors constitute, or did constitute in 2023, I should say, because as you see, United States are at the top of this one. They then constituted over half of all the funding of the UN's humanitarian operations, those top 5. And as you can see, also the earmarked shares are even higher here in the humanitarian assistance, which is a major challenge, given that the humanitarian assistance is supposed to go to those most in need. And if the funds are earmarked to one country, it's very hard, it's impossible to move the funding between, and it's very hard to target those most in need. Another figure here on the different types of earmarking, and as you can see, the hard earmarking is the green here is dominating, despite, as we saw, the research of this being the most inefficient way of funding the United Nations. We look at the donors to the pooled funds that I talked about before. The top 15 contributors, Norway comes in at 4th place there. Congratulations to Norway. But it's still the top 15 donors, they constitute 80% of the funding to the pooled funds. We then look at countries who contribute more than 20% of their earmarked funding through interagency pooled funds. This is another way of looking at it. Also Norway there in 4th place, providing 33%, which is very good. The total UN expenses for development and humanitarian assistance compared here from 2010 to 2023, you can see the humanitarian assistance in orange or yellow, whatever you want to call it, has gradually, or relatively, I should say, increased, while the development assistance has been in absolute numbers at around the same level, but then in relative terms decreased. You see the top recipients of the pooled funding. Almost all of these are protracted crises. But the response from the UN system is in terms of humanitarian assistance. Not saying that that's not important, it's super important with the life-saving, and it's always underfunded. But if the majority of the response is short-term humanitarian, then you will never solve the long-term underlying factors of those conflicts. Okay, I see that I have 2 minutes left. So, okay, funding compact very briefly. This is a compact between member states and the UN system. It's about basically 3 targets to remember. The voluntary core, as I talked about in the beginning, the target for that is to reach 30%. We are nowhere near reaching that. We are down to 11.8 and decreasing on that target. In terms of the soft earmarking, the single agency thematic funds, the target is 15%. That's a very modest target. But still, we're down to 5%, and we're not increasing on that one. In terms of the interagency pooled funds, another ambitious target, and I should say all those targets are, as you can see, for in only 2 years from now. 30% target, 11.4. So, key takeaways. Increasing needs in the world, as we've heard, for both development and humanitarian assistance, decreasing funding and total resources to meet the global challenges, including for the UN. Short-term humanitarian interventions are increasing in relative terms compared to long-term development interventions.
insufficient quality funding for the UN, and also the trends on quality funding are going in the wrong direction. Earmarking is increasing. You can use the barcode here that will take you directly to our website with much more figures, tables, and data and access. So thank you for that. Takk, Peter Linnér, for lyninnføring i FNs finansiering. Tusen takk, Peter. Nå skal vi snakke om konsekvensene på bakken, der konflikter og katastrofer rammer, der folk fattige og syke og sulter. Og det også der, på landnivå som det heter, at veldig mye blir gjort under vanskelige forhold. Vi skal snart altså ha med oss dem som leder FNs arbeid i Sudan og Gaza. Men først skal vi ta imot han som har ansvar for Norges humanitære innsats og utviklingssamarbeidet med FN. Ta imot utviklingsminister Åsmund Aukrust. Hei, dette borte. Ja. Vi ønsker også velkommen en som flere ganger har vært undergeneralsekretær i FN, og som leder en av de norske bistandsorganisasjonene som jobber tettest opp mot FN. Generalsekretær for Flyktninghjelpen, Jan Egeland. Jeg står litt langt unna dere, men jeg nær dere i ånden, jeg lover. Ja. Grunnen til det at tekniske utfordringer gjør at når vi skal snakke med Gaza og Sudan, så må jeg bevege meg bort dit, og så tilbake til dere. Men dere hører alt, og de hører. Ok, utviklingsminister Aukrust, du sto på gata i Kyiv. Ja. Det ikke alle som vet hva og hvor mye FN gjør i Ukraina. Hva så du av det på din reise inn? Fordi at Russland har vetorett i Sikkerhetsrådet. Og det jo et av de store problemene som nå pågår i alle kontinenter, hvordan Sikkerhetsrådet blitt handlingslammet. Men det som da var veldig fint å se, det var hvordan FN var til stede for de menneskene som trenger det aller mest. Og i Ukraina snakker vi jo mye om den militære støtten, vi snakker mye om kamphandlingene og det store politiske spillet. Men jeg mener vi snakker for lite om menneskene. Og det 12 millioner mennesker i Ukraina som helt avhengig av nødhjelp for å overleve. Og alle de vi møtte sa at nå går ukrainerne sannsynligvis inn i sin tøffeste vinter noensinne. Og da var det fint å møte Verdens matvareprogram, som har bygd opp mottak for mennesker som har mistet hjemmene sine, hvor hjemmene blitt bombet sønder og sammen, som har mottak hvor vi møtte bestemødre som hadde mistet sine barnebarn i krigen, små barn som har blitt drept i forferdelige angrep. Så der var matvareprogrammet, vi så UNDP, som driver fram veldig mye av energiforsyningen, og kanskje den viktigste energipartneren som vi også har fra norsk side. For vi ser jo også i Ukraina hvordan energi brukes som et våpen, hvor de målretter går til angrep på energiverkene. Og det blir jo spesielt vanskelig nå som det nå går mot en veldig kald vinter, som det jo i Ukraina. Så da var det veldig inspirerende å se veldig modige mennesker som står virkelig i frontlinja for å støtte ukrainerne gjennom veldig vanskelige tider. Jan Egeland, med din lange og tunge FN-erfaring, nå som generalsekretær i Flyktninghjelpen, Møllergata, kommer ut overalt. Rammer de mest sårbare? Det rammer helt fundamentalt. Jeg veldig glad for at dere skal intervjue Denise Brown i Sudan. Jeg har snakket med henne flere ganger de siste dagene. Sudan verdens største humanitære krise. Og det ingen som snakker om det nesten. Vi helt avhengige, alle vi hjelpeorganisasjonen der, av at FN leder koordineringen, diplomatiet, mye av de tunge løftene. Kanskje de skal gjøre mindre, det også viktig nå, altså FN må prioritere. Gjøre mindre helt nede på bakken, snakker med FN på bakken, helt nede på bakken, ofte FN litt dyrere enn de lokale organisasjonene eller de frivillige, ikke-statlige organisasjonene. Men uten FN så lykkes vi ikke. Altså, det må være en samordning. Og nå det verre enn i min levetid, nå en gammel mann. Bare gå tilbake på flyktninger. For 13 år siden, 2011-2012, vi trodde det var virkelig ille, for det var 42-43 millioner mennesker på flukt.
Nå det 125 millioner mennesker på flukt. Og som Dag Hammarskjöld-tallene viser, det blir mindre og mindre per hode. Både gjennom FN og gjennom de andre organisasjonene. Så alvoret kunne ikke vært større. Og Norge kan med stor legitimitet, det viser også tallene, nærmest si med noen paulige ord liksom, til G20-landene og sånt. Vi kan ikke la FN-organisasjonene forvitre. UNHCR kutter 5.000 hjelpearbeidere i år. 5.000. Og 180 hjelpekontorer. Og det omtrent det samme i de aller fleste andre store hjelpeorganisasjoner. Vi skal gå dypere inn på det konkrete etter hvert, ikke sant? Vi skal snart koble opp Sudan her, og Denise, som du nevnte. Men siden du nevner Norge, Åsmund, din regjeringskollega Espen Barth Eide, utenriksministeren, var her i morges og snakket om at FN viktig for Norge. Men Norge har vel også noen forventninger til FN? Veldig store forventninger, og som Bjørg og Jan og de som har jobbet aller tettest i FN vet, det jo at det et stort behov for at FN reformerer seg, og at FN gjør ting på en bedre og smartere måte. De som mest opptatt av det, de som jobber i FN, og de som mest glad i FN selv. Derfor synes jeg det strålende at FN-sambandet jo kanskje de som mest utålmodige på å få på plass reform. Nå det jo ikke bare nødvendig og viktig med reform, det totalt nødvendig for at FN skal klare å overleve. Det jo et uttrykk som heter du skal aldri la en krise gå til spillet. Nå det virkelig krise, og her mener jeg at Norge skal gå i front, og vi går i front, men jeg mener at vi også skal være vi FNs beste venn. Det ingen som anklager oss for at når vi kommer med veldig klare forventninger og krav, at vi gjør det for vi ønsker et svakere FN. Det tvert imot det motsatte. Men jeg mener at det virkelig tida inne for at Norge skal si at vi har veldig tøffe forventninger. Og heldigvis så opplever jeg at de fleste FN-lederne ønsker seg enda mer forventninger, ønsker mer krav i det arbeidet de skal gjøre. Høykommissæren ble nevnt. Han var jo her i Oslo forrige uke og hadde gode møter om det. Jeg skal til Genève på mandag og møte mange av de samme lederne. Så Norge skal være jeg tror, jeg var ikke noen utenriksministeren, men jeg tipper han sa noe om tough love. Da kan jeg finne på hva som helst. Ja, tough love. Masse penger til FN-sambandet, sa han. Ja. Tough love. Vi skal møte FN med krav og med kjærlighet, så nå må vi klare å kombinere de to. Ja, tydelig da. Tusen takk. Og takk så langt, mine herrer. Nå skal vi altså prøve å koble inn Denise. Jeg skal gå hit bort. Kommer tilbake til dere etterpå, det lover jeg. Vi skal også møte Denise Brown, som leder FNs arbeid i Sudan, som Resident and Humanitarian Coordinator. Inntil nylig så ledet hun den humanitære innsatsen på frontlinja i Ukraina. Hun har også hatt flere lederroller i FNs stabiliseringsoppdrag i den sentralafrikanske republikk, og det bare blant annet. Ok, skal vi se om vi finner Denise her. Hi Denise, can you hear me? Skal vi se her, svart skjerm. Hi, yes. Yes, hi. I can hear you. Hi. A warm welcome to you. Hi. I was just telling everybody about your impressive background. You're joining us from Khartoum. You've just come back from Darfur. Could you please share some impressions from the front line of the world's most dire humanitarian crisis? Yeah, thank you very much. I've been in Darfur twice in the past 2 months, and last week with the Undersecretary General Tom Fletcher, we were in Korma with our NGO colleagues, and Korma is about 15 kilometers from El Fasher. I think we need to speak very bluntly about what's going on there. And you've gone through and explained to people my experience. I have never such a level of... As you explain, with the situation in Darfur and possibly in Kordofan now, what should the UN and member states like Norway do to prevent another El Fasher? Well, first of all, I want to say that the humanitarian response is in place. We have NGOs like NRC that have been in these difficult areas for some time. The UN now has better access, so we are there together. But the humanitarian response is not the solution. We are not going to bring peace. So there needs to be high-level diplomacy. Influential member states, those who can change the course of events, now need to come full into this, the way the humanitarian community has come in. We are on the front line to support people. We need them on the front line with their diplomatic efforts.
so that there isn't another atrocity, because no one will be able to say that they didn't know what was going on in the Sudan. It's clear. Even though Sudan is now considered a priority, there's still a huge funding gap. We also discussed UN reform and efficiency, here today. Are you even able to focus on reform in the middle of such an acute crisis? It is absolutely fundamental that we do so, because the humanitarian operations have changed. There's no going back. And the fact that at our headquarters levels, we're slow to adapt doesn't mean it's not happening. And so here, for instance, it is really the local organizations that have been consistently on the front lines, the community kitchens, the emergency response rooms. We all come in to support them. And so we're trying to shift the funding to these organizations. But we're 32% funded. So when I stood in Korma with the Undersecretary General last week, waiting for people to come to us because we're blocked by RSF from going to Al Fasher, and we don't have enough to offer them, imagine the trauma of this for the people coming out and for those of us who are there. Of course. What additional support from member states and donors would help you the most in Sudan, if you're completely practical and concrete, Denise? First of all, please let us run the humanitarian response. We have excellent colleagues here from the NGO and UN community. We know what we're doing. We need the additional resources so we have the capacity to respond to the people who are suffering through this inexcusable trauma. I need the member states to focus on the hard issues, the drivers of this war, and addressing the drivers of this war. We, the humanitarian community, cannot do that and will not do that. The war won't be over until that is done. Is there anything you'd like to say to Norway's Minister of International Development? He is here with me on stage now, Denise, if you would like to give him a message from Sudan. First of all, thank you for listening. And second of all, I'm in Khartoum. I spent the morning with women's organizations talking about the sexual violence, talking about the lack of inclusion of women in decision-making and planning processes. But their message to me, because I told them I would have this opportunity, it was more of a question for not just the minister, but all global leaders. Why is Sudan not at the top of the agenda? Why is Sudan not getting the attention it deserves? Why is there not a global outcry? Why are people not in the streets demanding for peace? That was the message from the women directly to the minister. Thank you so much, Denise. I'll let the minister respond. First, I'd like to say we truly appreciate your time and your perspective. Denise Brown, everyone. Thank you. Klare beskjeder. Hva din respons til Denise Brown? Åsmund, for å bare skyte inn veldig fort at de som bekymrer seg for oversetting, det tolk her, de som trenger det, får det i ørene. Ja. Din respons? Først og fremst blir man jo utrolig imponert over så modige mennesker som der det brenner aller mest nå. Så det jo helt rett som det sies. Sudan den mest underkommuniserte krisa verden har stått i på, jeg vil si, på mange tiår. Og det som skjer i Sudan virkelig en skam for menneskeheten at dette får lov til å fortsette. Og jeg spør meg jo egentlig selv nøyaktig samme spørsmålet. Hvorfor får ikke dette mer oppmerksomhet? Vi prøver virkelig fra vår side å gjøre det vi kan for å få oppmerksomhet med det. Sannheten ganske vanskelig å få det på agendaen. Jeg tror at grunnen til det at det havner i skyggen av konflikter som vi kjenner bedre til, og som mange i Norge har et tettere forhold til, Gaza, Ukraina spesielt. Men det ingen steder på kloden hvor det flere mennesker som lider enn i Sudan. Dette en 100% menneskeskapt katastrofe, og kan derfor også stoppes av oss mennesker. Jeg har akkurat som Brown jeg har ikke vært i Darfur, men jeg var på grensa til Darfur, i Tsjad, og møtte kvinnene der, som hadde rømt fra seksualisert vold. 1 million flyktninger i et av verdens aller fattigste land. Jeg var i Egypt for et par uker siden, og fra norsk side så gjør vi virkelig det vi kan for å legge press på alle parter. Partene i Sudan, som selvfølgelig sitter med hovedansvaret, men resten av verden sitter også med et ansvar.
Og derfor så dette på topp av min agenda når jeg møter utenlandske politikere. Derfor så reiser jeg også til Gulfen for å gjøre det vi kan for å få de til å påvirke. Nå må vi alle bruke de kanalene vi har. Man har litt forskjellige kanaler, man har forskjellige kontakter. Og for Sudans befolkning så teller jo hver eneste time. Legal Office of the Secretary General sa nei, kan ikke gå til Darfur for dette regimet i Port-Sudan. Den andre generalen sier nei. Så kommer Denise Brown og viser lederskap sammen med Tom Fletcher, som ERC, og så dundrer de inn, og ting blir mye bedre. Altså FN må vise lederskap, og det gjør Denise Brown, for eksempel. Men det høres ut som at man må helt ned på individplan, liksom. Ja, altså på individplan, der det rett og slett, der det 20 millioner mennesker. Skal vi nå de, så må vi ha 1000, 2000, 3000 lokale sudanesiske organisasjoner. De eksisterer. Så må du ha kanskje et 100-talls internasjonale NGOer som bindeleddet mellom donorene og ofte FN, de tunge FN-organisasjoner, til disse. Så må du ha FN-systemet til å fungere alle sammen for å levere, for eksempel, Denise nevnte jo nå, seksuell vold mot kvinner. Massivt her. Og den byen som heter Kadugli i Darfur, i Kordofan, altså sør, nå beleiret. Det kan bli neste Al-Fashar. Så hun var også inne på det. Alle vet at dette skjer. Alle vet hvilke land som gir krigsherrene våpen. Alle sier at noen må gjøre noe. Men det faktisk viktig også, og det en av de tingene Norge kan gjøre. Speak up and out. Altså om hvem gir våpnene, hva må skje, hvilke land ikke der, hvem gir ikke penger for at det skal bli mat og ressurser i Sudan og nabolandet. Faktisk, en siste setning. Sudan bedre finansiert enn Kamerun, Mali, Niger, Burkina Faso, hvor det også millioner nå, som opplever at en enke med 5 barn får beskjed, ja, du fikk 1 kilo med mjøl eller linser per uke før. Nå skal du få 400 gram og dele på 5 barn. Altså det det samme som å si, nå skal du sulte. Det de harde realitetene som FN og de samarbeidende organisasjonene nå må gi til folk. I en verden hvor det svimlende privat og offentlig forbruk i alle fall 100 land i verden i dag. Noe å ta med seg inn i julestria, hva man skal gi penger til. Vi skal ut i den mer brutale virkeligheten igjen, og så har vi mer tid til å snakke sammen om det store bildet etterpå. Vi skal nå til en kar som ekspert på krisehåndtering og har bred og lang erfaring med å være i felt. Og det har han trengt, for de siste 2 årene så har han altså hatt ansvar for FNs arbeid med et samfunn fullstendig ødelagt av krig. Vi skal snakke med Alessandro Mrakic. Han leder for UNDP i Gaza. Welcome, Alessandro. Hi. Hello. Hello. Hi. Hi. Thank you so much. Good morning, colleagues. Thank you so much for joining us. Could you please describe the current situation on the ground in Gaza? Thank you, and let me start also by thanking for the opportunity of being here today with you, Excellency Jan. Thanks again. The situation today is grim in Gaza. As a matter of fact, it's raining, and as you know, almost 2 million people are still in tent, and not all of them have tents. While I was waiting to connect with you, I just received a message. There is a camp, it's not a camp, but it's an aggregation of tents with disabled people in the central area from where I'm connecting here in Derbala. And the tents are soaked. The tents that are coming in often is fabric. And we have still the winter ahead of us. So very poor condition, poor situation. And all of these, it's really visible in Gaza. We have 61 million tons of debris around us. Basically, is one of the most devastated places on earth.
there are neighborhood areas that you just see debris. And within that debris, people now is trying to find refuge. As tents are limited, still limited numbers of tents are coming into Gaza. Systems like water, sanitation, health, education, solid waste management have collapsed. This is what the UN is doing along with the partners. But the living conditions in general for the population are very much, I would say, catastrophic. We're trying to respond as UN all together, and you see UNDP, in fact, in a crisis context. But we are a humanitarian actor, and actually we're working very closely with the humanitarian agencies and with the NGOs and the CSOs, the Palestinian CSOs. We've been working throughout the war, while as UN also planning already for the early recovery period. Thank you so much for describing your day-to-day work life and the unique role of the UN in Gaza. How have the recent cuts affected the UN's efforts toward the Palestinian population, you think? So the needs are huge in Gaza. The very preliminary estimate of the RDNA that was published in February and the recent updates, we need to bring some better conditions to the people, while definitely the political negotiations are ongoing. And we have seen most recently also the Security Council resolution. Equipment is also important. And access of equipment and machinery to allow the humanitarian response to scale up. Do you sense there is still a trust in the UN and the multilateral system when you look around you? I bring my personal experience from Gaza, and I want to be optimistic. And I would say yes. We are an 80-year-old organization. Under reform, and it's important to reform to stay updated. But when I engage with the people, and irrespective of all what's happening, they see the value of the UN, and I think this is the most important. Our charter starts with we the people, and when the people is still accepting and they see the value of us, that's really what matters. And as such, I want to deliver this message to you and the audience. It's true, we are 80 years old. It's true, we are going through a checkup and like any 80 years old one, but we're still relevant. We're still needed, and that's definitely the good news. However, isn't it important that these reform efforts happen quickly if you should remain the trust in the UN? Absolutely, absolutely. Because when we say leaving no one behind, at the end of these processes, of this bureaucratic discussion, in a way, in New York or elsewhere, there is always a human being at the end that we need to serve. And that's really, I think we need to approach the reform by thinking at the beneficiaries that we are serving daily. There is no time we need to get it right, the reform, definitely. So discussions are important, but we really need to consider that at the end of this process, all of this is meant to allow us to better serve the people on the ground. Okay, Alessandro, I'll let you get back to sorting out the tents. And the fabrics of the tents. Wish you luck on that. Thank you for taking time to speak with us amid your critical work. Thank you, Alessandro. Thank you. Thank you very much. Ja, store ord om reform, og samtidig så lekker teltene, ikke sant? Og en ganske konkret beskjed fra Gaza til norske myndigheter i dette også, Åsmund? Absolutt, og igjen, med så brutale kriger som vi har rundt oss, så jo underet at det ikke har gått enda mye verre. At ikke enda flere mennesker har mistet livet i Gaza, Sudan, Ukraina, Kamerun, og grunnen til det jo veldig modige mennesker som står i frontlinja. Først og fremst det jo ofte lokale, de som støtter hverandre, familier, naboer.
Pluss organisasjonene, og NRC jo alltid veldig stolt av som norsk å være ute og se hvordan de virkelig blant de jo mye større ute i verden enn det vi klar over her hjemme i Norge. Det samme med Norsk Folkehjelp, som virkelig når ut til de som trenger det mest. Jeg sto på grensa til Rafa 9. oktober. Da var den dagen fredsavtalen ble signert i Sharm el-Sheikh. Og der så jeg disse unge egyptiske hjelpearbeiderne og den jubelen som var hos dem, når de skjønte at endelig kan vi gjøre det vi her for, nemlig nå ut med hjelp. Og så telt på telt på telt som lå i disse sånne enorme lagre av avviste varer som ikke hadde fått lov til å slippe inn på Gazastripen. Så har det ikke gått sånn som vi håpet den siste måneden. Og det går alt for treigt. Selv om det mer som kommer inn nå enn det de gjorde for en måned siden, så går det jo fortsatt alt for treigt. Og igjen i Gaza, de går en veldig, veldig kald vinter i møte, og telt noe av det viktigste for de. Og Norge igjen, her gjør vi det vi kan. En ting pengene, det viktig. Men enda viktigere hvordan vi kan jobbe diplomatisk, humanitært, og det humanitære diplomatiet som nå virkelig må jobbe på høygir for å få til resultater på bakken, og det jo det som må være det vi måles på. Hva gjør dette av faktiske resultater for de menneskene som vi skal nå frem til? Jan, respons du også? Altså, det vil kanskje da å gå inn på hva må gjøres, hva må gjøres nå. Så jeg helt enig med Åsmund, humanitært diplomati må bli mye tøffere. Det en grunn til kaoset med teltene i Gaza, og det at den israelske okkupasjonsmakten har holdt grensene stengt, og fortsatt sier, ja, vi liker disse 4 organisasjonene, så liker vi de Forente Arabiske Emirater for tiden, liker vi Egypt, eller må vi like Egypt for tiden? Alle andre spesialiserte organisasjoner, herunder NRC, Flyktninghjelpen, som valgt som ansvarlig for shelter, også for FN-organisasjoner. Dere får ikke ta noe som helst. Hver dag får vi avslag. Jeg blir litt opprørt når jeg snakker om det, og det gjør vi fortsatt. Denne uken kan 30-40 hjelpeorganisasjoner som har programmer inne i Gaza, bli avregistrert. Altså får beskjed, nå sparker vi dere ut av Israel, sier Israel, og det vil da bety enda mye mer kaos for disse stakkarene som sitter i elendige telt ved siden av sine ruinerte hus. Så humanitært diplomati må bli mye tøffere, og det betyr at man må gå til Trump og si, planen din går nå rett down the drain, fordi at dere ikke presser israelerne. Og den typen ting må FN klare å levere som budskap mye sterkere gjennom Sikkerhetsrådet og gjennom generalsekretæren. Ok. Helt enig i det som her blir sagt. Og vi snakker jo veldig mye om FN, og den situasjonen FN i som en 80-åring som halter litt. Så vi håper det går bedre med FN enn de fleste 80-åringer, så må du fortsette den ene vei. Ja, vi må konsentrere oss om at det ikke en person. Ikke sant? Her skal vi få til en snuoperasjon. Men jeg tror av og til snakker vi nesten litt ikke for mye om den økonomiske krisa, men den økonomiske krisa jo tross alt det minst alvorlige. Det som den virkelige krisa jo krisa på bakken og den politiske krisa. Hvor vi ser hvordan nødhjelp brukes som et våpen. Vi vet at FN står klare til å bidra, men blir nekta inngang. Det samme med Jans kolleger på Gazastripen. Veldig mange av de andre humanitære organisasjonene. Og det jo det som jo virkelig den store krisa i vår tid. Dette jo her og nå først og fremst en krise for palestinerne, sudaneserne, de menneskene som lever i de landene som vi arbeider i. Men til sjuende og sist blir det en krise for oss alle sammen. For det de samme lovene som skal beskytte oss, som beskytter de menneskene i de landene vi nå diskuterer. Derfor jeg så opptatt av at vi gjør det vi kan også for å holde oppe det regelverket. Og derfor så FN så utrolig viktig, normativt, og for å ha en regelstyrt verdensorden, og for å nå fram med den humanitær hjelp. Jeg skal spørre om noe som kanskje kan høres litt smått ut, men som jeg tror likevel viktig. Og det at man blir så fortvilet, ikke sant? Av å se lidelser, som i Gaza og Sudan. Og det umulig for folk som dere å bruke noe annet enn caps lock når dere snakker. Man sier krise, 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 nød, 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 ikke sant? Og så vet vi jo at det dessverre et sånt tipping point for folk hvor de da føler avmakt. Og tenker, det går jo ikke uansett, jeg konsentrerer meg om meg og mitt.
Så hvordan får vi folk til å beholde trua på det gode, på samarbeid, og støtte den politikken som trengs for å få til dette, da, når det internasjonale samfunnet ikke klarer å stoppe så dyp lidelse? Godt og viktig spørsmål. For det er helt riktig at folk som meg ofte feiler i å komme fram med vi lykkes, det er håp, hjelp oss til å lykkes enda mer. Altså, du har helt rett, Åsmund. Altså, hvis din bestefar vil vel huske Band-Aid-perioden. Jeg var jo in my prime in the period. På 80-tallet, for eksempel. Ja, vi kan ta Heal the World. Bob Geldof og så videre. Ylvis gjorde et forsøk på lignende med Folk døde i enorme antall. Vi har 2-3 steder hvor det har vært såkalt famine, og det har stort sett blitt contained, altså blitt møtt med aksjon. Vi har ikke hatt den typen sammenbrudd for menneskeheten som vi hadde for 20, 30, 40, 50 år siden. Og det er ikke minst FN, alle organisasjoner og så videre. Nå står det byggverket som lyktes i fare. Altså, det er en hurra-historie. Vi gjorde fantastiske ting de siste 10 årene. Og det er da denne reformen, og det tror jeg også mine siste ord her, altså Norge kan lede an enda tøffere med å si, kan ikke ha 40 ulike FN-organisasjoner, special funds og så videre, med hver sine biler og hver sine flagg og hver sine kontorer og så videre, i hver eneste hovedstad, hvor det er et stort problem. Alle sier, nå må vi være innovative, nå må vi være radikale, nå må vi være tough love, og så kommer man ut med å gjøre litt grann på siden. Og grunnen til det er at FNs medlemsland, som sier nå er veldig tøff å reformere og så videre, sitter også i styrene på alle disse organisasjonene. Og de styrene, de vil ha fortsatt virksomhet til FN slik det er. Så det må liksom være statsminister, utenriksminister og så videre, må gå sammen og si, dette er kursen, FN må bli mer effektivt, da må det omstruktureres, og vi vil levere nok penger til at det fungerer. Altså, nå fikk jeg lyst til å holde på en time til, men det har stått time expired ganske lenge på den klokka som står her, dessverre. Og jeg vet at du har jo en avtale som du allerede er for sent ute til. Ja. Men vi inviterer dere selvfølgelig tilbake til en ny prat om ikke alt for lenge. Dere må bare følge med på FN-sambandets hjemmesider og alle sosiale kanaler, for vi har veldig mange møter som dette. Utviklingsminister Åsmund Aukrust, generalsekretær i Flyktninghjelpen Jan Egeland, tusen takk for praten. Da, vakre Vika-publikum, har jeg noen viktige beskjeder. Vi skal snart få en keynote som er et solid spark bak til alle diplomater og politikere som passer fornøyd med ambisjonene for reform og for selve FN-pakten. Charteret skal vi snakke om da. Vi skal også ha norgespremiere på filmen The Veto, som da får dere se liksom, Sikkerhetsrådet fra innsiden med veldig gode kilder. Det blir spennende. Og etter hvert kommer også Simen Velle kommer for å diskutere, og Ine Eriksen Søreide, påtroppende høyreleder og kanskje statsminister en gang i fremtiden, kommer. Og de har også lovet å stille opp på et Speakers Corner. Når vi er ferdig med programmet her i dag, så kan dere møte flere av dem ute i foajeen. Da sitter de der og er villige til å prate med dere en halvtimes tid. Men først skal det etes. Lunsjen er servert både oppe og nede. Vær tilbake her om... Hva ble det nå? 50 minutter? Ja. 40 minutter, oi sann. Ja, ja. Spis gjerne her inne også. Det er helt greit. Dere kan bruke lokalene som dere vil. God lunsj! Du bare 40.
will be a history momentous in the consequences for the human race. This is a new beginning in the long conquest for peace and security.
Se her, ja. Så fint å se dere igjen. Tidenes beste bursdagspublikum. Velkommen tilbake. Smakte lunsjen? Ja, var bra den bagetten da. Ikke det ålreit da? Vi skal altså sparke i gang ball igjen her, mens dere bakerst der får klappe ned siste seter og satt stumpen nedpå. Det er bra. Så her, ja. Olav Kjørven løper inn. Peter Linnér er på gang. Dette går bra. Og til dere som følger med tolking i øret, dere kan ta ørepluggene ut igjen nå. Because the next session will be in the Queen's English. I'm so happy to introduce you all to a person with documented ability to change global politics in the humanitarian field. For 8 years, Heba Ali served as CEO of the New Humanitarian, a non-profit newsroom dedicated to bringing the voices of people affected by crisis into the halls of power. She transformed a niche UN project into the world's leading source of policy insight on humanitarian crisis and aid. The organization under her leadership tripled its funding and successfully engaged with world leaders. Heba Ali has been, eller pakten da, som vi kaller det på norsk. Please welcome Heba Ali. Just to be clear, I'm no longer under 40, so I have to be careful when using that. Good afternoon. Great to see everyone with their popcorn. This year, as you've been hearing all morning, we are celebrating the 80th anniversary of the United Nations, and in particular, 80 years since the UN Charter was signed in 1945. And as we heard in the film this morning, the UN has served us well. It oversaw decolonization, it helped maintain peace in many post-conflict settings, it eradicated diseases, advanced human rights, helped reduce poverty. I think there was also mention of preventing nuclear war and the Cuban Missile Crisis in particular, being one of the high spots of the UN. But in more recent years, we also heard the UN has failed us in many ways. First and arguably foremost, in the complete paralysis of the UN Security Council, the body responsible for maintaining peace and security, which is, after all, the UN's core function. And to give you a data point on that, last year the Security Council held 305 meetings, which was the most in a single year since its founding, and passed only 46 resolutions, which is the lowest since 1991. But paralysis is one thing. Now we're seeing worse, which is members of the Security Council aiding and abetting genocide, and using their veto power to block ceasefires that would end conflict. In other words, in direct opposition to the values of the UN Charter and to the purpose of the UN. And Minister Akrust mentioned it this morning in the context of Ukraine. Of course, it's also true in the context of Gaza. Second, we are facing new threats like climate change and artificial intelligence that the UN is not well equipped to address. And in fact, the word environment does not appear in the UN Charter whatsoever. That's how little it was on the radar of the drafters back in 1945. And here I would disagree with Espen's words earlier this morning on the principles. Unlike the focus on national borders that really anchors the document drafted in 1945, today we live in an interdependent world in which national sovereignty, which is one of the key principles of our international relations, now needs to be balanced with the reality that one country's fossil fuel production, one country's migration policy, or one country's disease control system can have an impact on everyone else. And so I would argue there's a mismatch in the core principles of our international relations between the supremacy of national sovereignty and the interconnected world of today in which we need collective solutions to the provision and protection of global public goods. Third, at a time in which people power can have more impact than national policy making, we the peoples, which we've heard referenced already today, the opening words of the UN Charter, have very little voice at the UN. And finally, we see new powers emerging in the world, and yet the UN is still run by 5 countries that won a war 80 years ago. Norway was one of 50 countries, as you can see up here, that signed the UN Charter in San Francisco in 1945. My country of origin, Egypt, was one of only 4 African countries that were present during the deliberations because much of the African continent and nearly 1/3 of the world was still colonized.
Germany and Japan were considered enemy states. The charter still lists them as such until this day. And the UN's membership has nearly quadrupled since 1945, which means that most member states have never had a say in the rules of the game that they are now bound by. So for all of these reasons, the global governance we have today is akin, I like to say, to using a typewriter in a smartphone world, and it's time for a software upgrade. I want to be clear, it is precisely because of the important role that the UN has played and the potential it has for the future that we need a new global governance architecture for this new world that we live in. And so for those of us who believe in a universal institution to govern global challenges, who want to see a strong United Nations, we have both a responsibility and an opportunity to renew the organization at this dangerous moment in history. Of course, we have climate change threatening collapse of Earth systems, countries rearming amid increasing conflict, big powers openly threatening the use of nuclear weapons, pandemics that are more and more likely as pathogens emerge, and unregulated AI that is threatening our cognitive security. If we do not find a way to govern these crises effectively, we will go through a very dark period in civilizational history, and many would argue we already are. And so you look at all of these challenges and then you wonder, what is the UN doing in the face of these challenges? Add to that the financial attack that we heard about earlier on the UN, with several major members withholding their dues, and the broader attack on the values of multilateralism itself. And we find ourselves in a very risky situation. And so today the UN faces an existential crisis. It limped through its 80th birthday, battered, broke, and beset by the crises it was meant to prevent. And here you can see a few thoughts. First, from a former special assistant to Kofi Annan, who told me recently, "In all my years, I have never been so pessimistic about the UN. We don't have time for incrementalism anymore. It's reform or die now." And you may have seen a recent article in The Economist by Richard Gowan of the International Crisis Group, in which he says in 10 years, the UN could be reduced to a skeleton. And so it is perhaps no surprise that UN reform dominated the discourse at the recent UN General Assembly in New York. We did a data-driven linguistic analysis of all of the speeches of world leaders, and our research found that more than 78% of speeches mentioned the word reform. It featured more than references to climate change, to Ukraine, to Palestine. At least 57% of countries, so 108 governments, called for Security Council reform specifically, and several of them critiqued the veto power, which we'll hear about later in the film, and in particular called outright for its abolishment. So I want to give you a bit of a flavor of what some of them said. The president of Suriname saying, "We can only keep the peace if we stop allowing the votes of all the countries in the world to be nullified by one veto." And she went on, "The world in which the UN was established 80 years ago no longer exists." President Ruto of Kenya drove home, I think, one of the fundamental problems of the UN, saying institutions rarely fail because they lack vision or ideals. More often, they drift into irrelevance when they do not adapt, when they hesitate to act, when they lose legitimacy. He also threatened, by the way, that Kenya would lead a delegation of African states to withdraw from the UN altogether if there was no reform of the Security Council, saying enough of the disrespect. And I would argue that signals that we are beginning to reach a real tipping point on this question of UN reform. I found the statement of President Macron of France interesting because he seemed to be calling for a new San Francisco moment, saying our world deserves the same resolve we had back in 1945 to act collectively. And Mia Mottley of Barbados echoed that, while also clearly signaling a drive for reform from the Global South in particular, saying it is not beyond us to forge a better world that is fair and just. 80 years ago, it was just a few countries who summoned that will. Today, those of us who were denied the right to be heard then must now be responders to this clarion call. She goes on to say something very interesting that we may come back to later in the discussion. She said, the world needs a reset, and we must first and foremost find whether we still agree on the same values that inform our charter. Because values have changed, and we cannot assume that it is business as usual. If it is not available to all of us to agree those values, we must at least know who does and who doesn't. And finally, Alexander Stubb of Finland
acknowledged the current UN80 reform process that is being led by the Secretary General, which you heard about this morning. He said it was needed, but he went on to say a comprehensive reform of the UN is also needed. So there is a real consensus on the need for deep reform. The question to my mind is how. Now, many of the ideas that are on the table for UN reform today seek to address one of four things. First, structures. So, for example, the mergers of UN agencies, and you heard the foreign minister referring to that. Procedures, in other words, how to streamline UN mandates. He referred to 40,000 or so of them that currently exist. Third, costs, and there's a big focus right now on how to find savings, and to a lesser extent, culture. In other words, how the UN Secretary General could be more bold. But what that means is that the UN80 reform process is trying to address the symptoms, but it does not address the more underlying causes of the UN's dysfunction, which are baked into its very foundations. And here I'm referring to the veto power, and as I said earlier, to the normative and conceptual framework of the UN Charter and its associated architecture that are locked into a World War II mindset of the world. Nor, might I add, does UN80 offer a vision of what the UN's role should be in the 21st century? And finally, a reason for countries that were left out of the process 80 years ago to rally and fight for multilateralism. If it is an outdated charter that they're fighting for, we are very unlikely to get their support. So, our coalition proposes a more ambitious approach to reform and one that is built into the UN Charter itself. And that is Article 109. Article 109 of the Charter allows for a review conference to be held to update the UN Charter. To be invoked, this process requires support from 2/3 of the members of the UN General Assembly, where every country has a vote, and support from any 9 of the 15 members of the Security Council, meaning it is one of the rare reform mechanisms that is not initially subject to the veto of the P5. This article was a concession in 1945 to the many countries who were opposed to the veto power and were promised sign up to this new organization, and within 10 years of its establishment, we will review this distribution of power. And so you can see, if you can read the small fine print in paragraph 3, that it says if such a conference has not been held before the 10th annual session of the General Assembly, it will be placed on the agenda. 1955 came around. A majority of countries were indeed in favor of a review in principle, but they felt the timing was not auspicious enough. And 80 years later, that same excuse that this is not the right time continues to be used. And yet the UN Charter was always meant to be a living document. This was part of the original plan. And US President at the time, Harry Truman, when he announced the establishment of the UN in San Francisco in this historic conference, specifically said the Charter will be expanded and improved as time goes on. No one claims that it is now a final or perfect instrument. It has not been poured into any fixed mold. Changing world conditions will require readjustment. And so if the Charter was written before the idea of planetary boundaries, before the internet, before the US dropped a nuclear bomb on Hiroshima, given the converging threats that I outlined earlier, if now is not the right time for readjustment, when on earth would be? Would this kind of process face challenges? Of course it will. The biggest concern we hear is, given the geopolitics of the moment, the move towards nationalism and authoritarianism, wouldn't the Charter be diluted if we reopened it for discussion today? And to that, I'll say a few things. First of all, this process will take years. We're not talking about doing this tomorrow. By the time a conference is held, governments will have changed. But we need to lay the foundations now so that when the political window of opportunity opens, we are ready to leverage it. Second, the threshold for change is very high. In order for any changes to the UN Charter to take effect, it requires 2/3 of all countries of the world to agree and all 5 permanent members of the Security Council, including France and the UK. So it is hard to imagine that a majority of countries in the world would actually agree to something worse. And in a similarly wide-ranging negotiation held last year in the Summit of the Future that the UN held, we saw that a majority of countries were still committed to multilateralism and fought to ensure that that outcome remained meaningful. Third, let's say there is a risk of diluting the norms we have today. What value are those norms if they are being ignored and violated every day, as we currently see? The old order is dying. A new world order will be built. The question is, how and by whom
And at the moment, the powers that be are reshaping norms in the real world. And if we talk about rising authoritarianism, that's where we're seeing these kinds of changes taking place. So do we want to have the changes happen that way, or through a structured and inclusive process in which every country has a seat at the table? And finally, geopolitics will always be with us. The question is how we manage them and how we design a process that mitigates for that, and that allows for a rebuilding of trust, that allows for different visions to be heard, for grievances to be aired, even if we don't all have the same views. That is multilateralism at its best. The other concern we often hear is that the permanent 5 members of the Security Council would need to approve any changes for them to take effect, that they would block anything that is not in their interest. And again, here I would urge a bit of nuance. First, it is in the interest of the powerful countries to maintain the United Nations because it is a structure in which they have relative power. In other words, if the UN becomes so dysfunctional, countries will begin going elsewhere, as they are already doing, to the G20, to BRICS, to other fora in which to do their business. And I mentioned earlier the Kenyan president's threat to pull out of the UN altogether. And so it is in the interest of the powerful countries to maintain, to compromise a little bit in order to maintain a system in which they have relative privilege. Second, we heard this morning, and I'm terrible with Norwegian pronunciations, Geir, I think, mentioning, how do we get the big powers to actually follow the rules and engage with the UN? And the answer to that, to my mind, is collective power. Why is Trump succeeding? Because he's going after small countries with the big might of the United Nations against a tiny little country. Of course, there's a power dynamic there that makes it difficult for anyone to negotiate. But if all the countries of the world band together, that is power. And we haven't seen that kind of a collective response. Third, what we're talking about here is a space in which to have a conversation about the kind of multilateralism that we need. This process has benefits regardless of the outcome. And so even if it doesn't lead in the first go around to major changes, it does start to set a precedent, A, that our global governance needs to be renewed regularly, and B, that people's ideas have the right to be heard. And once they're out of the bottle, once the genie is out of the bottle, so to speak, it's very hard to put those ideas back into the bottle. And finally, I would encourage us to think, what is the alternative? If we do nothing, we could see the total collapse of the United Nations. Last time, and we heard this reference this morning as well, we had to go to hell, literally, before we could build a World War II, a post-World War II order. Is that what we want to wait for this time around? So I would argue we face greater risks by maintaining the status quo than by having a structured conversation about what kind of multilateralism we want in the future. And it is precisely this risk analysis that has led many to support invoking Article 109 of the UN Charter. And here you can see signatories of a call to endorse charter reform from Nobel laureates, former heads of state, diplomats, and others from around the world. The idea was also endorsed by the UN Secretary General's High-Level Advisory Board on Effective Multilateralism. But in the last year in particular, we've seen a real increase in momentum, with, first of all, President Lula of Brazil becoming the first sitting head of state to call for a comprehensive reform of the Charter during his speech at the UN General Assembly in 2024. And then less than 2 months later, South Africa and India joined Brazil in calling for a review process, noting that we cannot wait for another global tragedy to build a new global governance on its ruins. At this year's UN General Assembly, just last September, Kazakhstan, North Macedonia, the Gambia, and Honduras were new countries to throw their support behind this idea. And it has also attracted the attention of many respected figures like Helen Clark, the former Prime Minister of New Zealand and former administrator of the UN Development Programme, who specifically said this year on the 80th anniversary of the UN would be a good time to review the UN Charter, referring to its architecture as a relic of a bygone era. And finally, the former British Prime Minister Gordon Brown is now working on developing principles that should underpin a new world order. And so you can see the common theme here is that any good institution should review its governance. So to close, just a little bit about our coalition and what we have to do with all of this. It was formed about a year and a half ago, first quite informally, and in recent months more formally, to mobilize member states to invoke Article 109. Our team includes a former British ambassador, a former UN Assistant Secretary General, and former State Secretary of Norway, who's here with us today, Olav Gjørven in the front row there, African historian and activist, campaigners, academics, communicators from around the world. And our vision is of a revised charter that makes
global governance more effective and equitable. We are not prescriptive, about the outcomes. That will be for governments to negotiate. But we see 5 principles as extremely important. First, that any changes should empower the UN to deliver on its core purpose of maintaining peace and security. Second, that it should enable the UN to address emerging challenges of our time, such as climate change and artificial intelligence. Third, that it should distribute power more equitably among states. Fourth, that it should strengthen respect for international law and human rights, which, as we are seeing, are kind of being thrown out the window. And finally, that it should more meaningfully include non-state actors in global governance. Our strategy is threefold. We mobilize member states through direct meetings and briefings and awareness raising and help to build coalitions among them. We are building a movement among civil society that share our vision for new global governance. And we're trying to normalize the discussion about charter reform in the policy discourse. We have no control over the timeline, I should say. It could be accelerated or slowed down by geopolitics. But what we have done is laid out what we consider to be the most ambitious roadmap and what it could look like. We hope that next year we will be in a position to create a group of friends of governments that would allow an informal space in which this conversation can be furthered, strategized, and in which member states can begin to bring others into the fold. And as early as 2027, we may be in a position to introduce a vote at the UN General Assembly. Important to remember, member states who drive this process will decide when to actually trigger that vote based on the geopolitical reality of the moment. So that is, up to them to time that properly. And then a preparatory process would begin in which we'd have consultations with civil society from around the world, with parliamentarians, with different private sector and others, to ensure that there is wide buy-in for whatever emerges from this process. And finally, we could imagine a charter review process beginning in 2030 as part of the post-Sustainable Development Goals agenda. Everyone is wondering what's going to be the new framework for international cooperation, and this can be part of answering that question. And I'll just note that, as the South African ambassador in Geneva said in a recent briefing we hosted, the time may not be right for change right now, but it is ripe for a conversation. And a conversation can be the first step towards creating an enabling environment that is more ripe for change. So briefly, how are we doing against this timeline? We have now briefed more than 35% of the UN membership, and here's some of what we're hearing. Without these kinds of bold initiatives, you cannot induce change. Yes, we have so much to lose, but we are already losing it. And this, I will say, came from a Norwegian diplomat. We have a window of opportunity now. Here are some of the civil society organizations that are part of our movement. They range from Latin America to Africa, from the United States to New Zealand. And we encourage those of you in the room who would like to join to check out the website, which gives you instructions on how to do so. And we've brought this conversation to many different fora, from the Munich Security Conference to the Geneva International Film Festival to the UN Association in Norway, as well as gotten media coverage from Denmark to Brazil. Finally, we launched formally in September of this past year, created a bit of buzz, but also, I hope, some optimism that amid all of the depressing news about the UN, someone is finally being propositional in a way that offers hope. I'm going to skip past this and just say that this is the spirit that drives our coalition. In the words of the late UN Secretary General Sergio de Mello, unless we aim for the seemingly unattainable, we risk settling for mediocrity. And of course, the famous words of Nelson Mandela, it always seems impossible until it's done. And I will leave you with some links that you can use to find out more. You can follow us on LinkedIn, sign up to the newsletter, or endorse charter reform yourself. And thank you very much. Thank you so much, Seba. Please don't leave. Come over here. I have some questions for you, if that's okay. In the bright light. Yeah, in the very bright light. We may be able to take it down a notch. You were commenting on our foreign minister's speech this morning. I gather you think that Norway has been too cautious? Or what's your take on that? That would be an accurate statement. Well, first of all, I should acknowledge that
Minister Aukrust. Yeah, very good. Thank you. Super pronunciation. You know, he said Norway should take the lead. I think that's absolutely right. Because no one can accuse Norway of not having the UN's best interests at heart. But for me, that needs to go beyond the UN 80 reform process. That doesn't mean the cost cutting and the streamlining of the bureaucracy isn't important, but clearly the challenges we're facing are much more fundamental, and so we need a response at that level of ambition. I think Norway is extremely well placed to be a leader in this agenda for a number of reasons. A, look at the cinema. The fact that you can attract this many people to a conference on the UN is a sign of Norway's support for this institution. And that's something to be leveraged. Second, as a small state, Norway depends on the United Nations. And without the rule of law, a country like Norway is very vulnerable. And then I would say, Norway is one of those countries that doesn't have self-interest. There are many countries that want a permanent seat on the Security Council, that are fighting for UN reform for other reasons. But if Norway comes to the table on an agenda like this, it signals that this is a process that is being led in good faith. And finally, I think Norway has great relationships with so many parts of the world that it would be really well positioned to lead a kind of cross-regional grouping of countries that push this forward. So for me, it's just a no-brainer, but we need to be a little bit, we just don't have time for caution and incrementalism anymore. We need bold, visionary reforms. Yeah, you feel the urgency. But if you manage to sort of open up the charter for discussion, how will you keep the process constructive rather than polarizing if everyone shows up to the table and wants to push their own agenda? Well, for me, that's exactly why countries like Norway, whose agenda is strengthening multilateralism, should be in the driver's seat. I think we can see that for many countries that support this agenda, they have different reasons, but most of them are not nefarious. It is African countries saying we want better representation. It is small island developing states saying we're about to be submerged. Our countries are literally going to be taken off the map. We need stronger governance of climate change. And so if we can design a process that allows for all boats to lift, then we have potential to bring people together in a way that creates trust rather than polarization. And actually we had at our launch, the former Prime Minister of Belgium was there, and he specifically said this could be a way to help us out of this moment of polarization, because you're actually bringing people together to hear them out and what they want. Now, there are risks, but as I said, I think there's ways of mitigating them. The question is how to get everyone to feel this urgency, this sense of urgency. Earlier we talked about whether humanity can find a new global order for peace and development without first going to hell, to use your words. What's your take? Do you have faith in world leaders to step up? I think I would speak on behalf of many of us in saying we've been disappointed by leadership in the world today, and that we need better. And we were capable of doing it in 1945. Leaders came together, they had a vision, they actually created an organization that was going to constrain their own power because they saw it was in the collective interest. We can do that again. But we do as people also need to push our leaders to be better, to be more ambitious, to look out for the collective interest. Because I don't think they're going to do it on their own. Okay. Message received. Thank you again for broadening our minds on the UN Charter reform. Heba Ali, everyone. Thank you. Da, mine venner, skal vi utnytte det faktum at vi i en kino. Jeg håper dere har popcorn igjen, for nå skal vi ha en vaskeekte Norgespremiere. Vi har snakket om det i dag, at det har vært fortvilende å se krig og overgrep og folkemord rase, mens FNs sikkerhetsråd, ikke sant, garantisten for fred og beskyttelse av sivile, har vært låst. Vetoretten, som skulle sikre stabilitet, kan jo også hindre handling. Det har vi sett. Vi har sett det når det gjelder Ukraina, vi har sett det når det gjelder Gaza, vi har sett det mange ganger de siste årene. Så håper dere fremdeles har popcorn igjen, for nå, som sagt, for nå skal vi altså se dokumentaren The Veto. Og denne filmen spør, kan verden gå mot en ny global katastrofe om vi ikke gjør noe med selve vetoretten? God filmopplevelse. Mr. President, the Security Council today begins its history. It will be a history momentous in the consequences for the human race. This is a new beginning in the long conquest for peace and security.
The veto, in essence, is a failure of imagination. Those against. It doesn't inspire, it doesn't create, it doesn't propose. The purpose of the veto was to prevent conflict among the great powers. Personally, I think it's one of the reasons why we haven't had a third world war. En contra. If you could give all states the veto, they'll all willingly take it. But then you wouldn't have an international community. We'd all be in our tribes, beating the life out of each other. And all the regulations we have that delineate what is acceptable behavior from what isn't wouldn't exist. It's used almost like a sledgehammer. The vetoes are just flying all over the place right now. We have read the veto as if it's above all law, above all legal obligations, but it's simply not. What would one have thought in 1945 of veto preventing humanitarian assistance, preventing chemical weapons inspections? Was it there to aid atrocity crimes? It's in the UN Charter. It's not going anywhere. But for the sake of the UN system, we can't simply accept, oh, nothing can be done. We need something more. When one looks at the vast expanse of human history, it's hard to recall this, but it is true, empirically speaking, that the UN is unprecedented insofar as it is the first time in the history of humanity that humans have agreed to govern themselves in accordance with a set of rules that forbids the use of force. The major 5 nations were convinced that wars had to be put a stop to. And the United Nations was designed to stop war, save in self-defense. Let us begin now upon this work. There's this belief that the League of Nations had failed before the Second World War, and a hope that the United Nations would do better. If we build sensibly and steadily, and in loyal friendship together, we will not betray the hopes of the men and women everywhere that are today placed in our hands. At the same time, the major powers were not prepared to put themselves in any position where, however remote, they might be outvoted by a majority of the members of the General Assembly, or more particularly the Security Council. If the veto and the assurances that it gives to these powers was not there, then one or more of them would have walked long ago. It really is the price of admission, having them round the table. There is no conflict between the Security Council and the General Assembly. There's a tension. Decisions of the General Assembly is not binding. The General Assembly cannot pass any binding law at all. Any matters within the scope of the Charter will be discussed here. Recommendations will be made to the Security Council. It was assumed that the veto would never have to be used to stop the 5 major powers going to war. I think in their own minds that had been ruled out. The Second World War was the last time that there would be a large conflagration that would be worldwide. Without the veto, there wouldn't have been a United Nations. Already in 1946, we see early General Assembly resolutions asking for veto restraint. I think it's true to say that with the other 4, there is a reluctance to use the veto. With first the Soviet Union and then Russia, there isn't that reluctance. Moscow sees the use of the veto as very much the exercise of state power, a way of disrupting what they see as US control of the system. During the Cold War, we just have a lot of offsetting vetoes. Basically, the whole UN Charter apparatus, in terms of at least Security Council voting, is completely hijacked. It was a tumultuous time for the UN. The Security Council, being virtually hamstrung, gave way to a very dynamic General Assembly.
with a very able Secretary General, some delightfully clever ministers and good ambassadors, and they contrived a whole system of not just special envoys, but what a UN presence meant, what a standing force could do. And in a really amazing burst of creativity, the General Assembly found a way around the Security Council. The third paragraph, numbered 1, calls for a withdrawal of the Israeli armed forces behind the established armistice lines. This is elemental. The US began to use its veto far more freely after 1972. The majority of the times the US has used the veto has been in defense of Israel. There's a feeling they do so reluctantly. They are aware, on the whole, that it costs them to use the veto. It costs them when it comes to looking for alliances on other issues. But that is dramatically outweighed by the political cost at home of having been seen to abandon Israel. Where one or more permanent members indicate that they're going to exercise the veto, 9 times out of 10 the resolution doesn't even reach the table of the United Nations. And this often happens regarding China. China is loath to use its veto on its own. It's only done so twice in recent decades. Those against? They made very clear the instances in which they would use the veto, and so the threat of using the veto has dissuaded, deterred other countries from bringing anything up that would affect those red lines. France and the UK haven't used their veto since 1989. There's a reason for that. It's a very jarring use of a specific tool that was given in a specific context because of a world order that is no longer particularly as relevant as it was post-45. It's not a privilege, it's a responsibility. It carries on duties, and this is why we have been extremely careful in activating the veto. A couple of times we have threatened to use the veto. Pour l'instant, votre position de principe ce soir. Ma position, c'est que, quelles que soient les circonstances, la France votera non. If you come to the Security Council with a kind of take it or leave it approach, you're going nowhere. This is not the spirit of the Charter. You need to be ready to give and take and make compromise. Headline News, I'm Chuck Roberts. On this New Year's Day, the world's 2 most powerful people vow to work together to make the decade ahead both peaceful and prosperous. The period that I'm talking about is a short one. I call it the decade of possible. Between the end of the Cold War and 9/11, the UN Security Council worked much better than it did before during the Cold War, and much better than it has worked since. The 4028th meeting of the Security Council is called to order. Everybody understood that the world would work best if the Security Council worked as intended. S/1999. I experienced one veto in my time we were there. I experienced many discussions. Many times the Security Council was able to get together and act. Even though there wasn't agreement all the time, there was a working relationship among all of the countries. We had a certain amount of leeway to be able to discuss, to negotiate, to move things forward. The draft resolution received 15 votes in favor. The draft resolution has been adopted unanimously. It looked to us like the permanent members did as well. And so things moved forward. It doesn't look like to me that that's the way things are now. It certainly wasn't the way before, during the Cold War. And I'm not saying the door closed immediately after 9/11, but a few years later it seemed to close shut. And unfortunately, what it looks like is that now it's not just shut, it's locked. And somebody's lost the key. The permanent members are bound legally and morally in the same degree as all other members of the United Nations. The veto does not legalize any violation of the law. That is the law. Even in 1945, the states that created the UN
could not have given the Security Council power to aid and abet genocide or war crimes or crimes against humanity. They could not have given the power to violate jus cogens, to violate international law, because that power almost definitionally cannot have been given power to aid crimes. It's not there. In the present century, it became more unacceptable generally that the United Nations was really sitting back in the face of the commission of atrocity crimes. More and more opinion, political opinion, government opinion, civil society was growing in being critical of that selfish use of the veto to protect countries that were either themselves committing atrocity crimes or were complicit. Sadly, once again, the biggest challenge comes from Africa, from Darfur. And the height of the killing was around 2003, 2004. We see vetoes, or we don't see, because the public never knows about this, the veto threat. Then we see a series of resolutions in Darfur that would have been condemning the crimes and imposing sanctions. Now, there were sanctions, but the veto threat weakened the sanctions. Then when you get to an arms embargo, first they exempt the government. Well, the government is complicit with the Janjaweed in committing the crimes. There are discussions to deploy peacekeepers, and they drag on for years. And we see the veto threat weakening the mandate of the peacekeepers, and we eventually have a hybrid peacekeeping deployment, but it gets there long after the height of the killing. The continuous spectacle of men and women and children driven from their homes by murder, rape, and burning of their villages makes a mockery of our claim as an international community to shield people from the worst abuses. It was in this atmosphere that ways began to be looked at in the United Nations to stop the veto being used for ulterior purposes, or in purposes that were inconsistent with morality, that were inconsistent with the very purpose of the United Nations. We were 5 small states, 5 ambassadors who were friends. We were thinking about how you could propose changes in terms of behavior, short of a charter amendment that would lead to some restraint on its use. The Charter has created a system under which we, all of us, the 193 member states, delegate the authority over peace and security to the Security Councils. If the Security Council fails in doing its job, the job that we have entrusted it with, this comes back to us. Article 24(2) states, and I quote, "In discharging these duties, the Security Council shall act in accordance with the purposes and principles of the United Nations." It does not read may act, nor is it should act. It reads shall act. There is no discretion here. What we find instead is an obligation. By the time we had this discussion in the Security Council, the Arab Spring was in full flow. The first use of veto was 2011. The second was February 4th. The night before the session, the Syrian government launched surface-to-surface missiles against civilians in Homs. We gathered in front of the UN here with Syrian activists. And then we got a double veto. We got China and Russia vetoing again, a resolution condemning the use of violence, merely. And this is what emboldened the Syrian government month after month to escalate their use and the nature of the weapons, all the way till they ended up deploying chemical weapons. Those against. First, the lack of condemnation of crimes. It is profoundly disappointing and disturbing to see a fourth veto on the use of the veto to block a balanced resolution. Due to the vetoes. You can't even have an inspection regime. So you have vetoes and then continuing chemical weapons attacks. Refusal to refer the situation to the International Criminal Court, so they're blocking accountability. But it is also about accountability for this Security Council. It is this council's responsibility to stop atrocities
if we can, and at a minimum, to ensure that the perpetrators... We wanted to act because that is why the ICC is set up. It's set up to ensure that when these crimes are committed, the ICC can step in and ensure that justice is brought. The efforts that were made by states to bring a case to at least stop the crimes that were ongoing in Syria for so many years, horrendous crimes, the efforts were always vetoed, Those against? which meant that ICC could not act. Meanwhile, a lot of people are dying. And this is the part where the UN failed to look at the people. It's like, hey, between these resolutions and the vetoes, thousands of people died. La responsabilité de l'ONU, c'est d'agir. Je propose qu'un code de bonne conduite puisse être défini entre les membres permanents du Conseil de sécurité. Et qu'en cas de crime de masse, ils puissent décider de renoncer collectivement à leur droit de veto. We were trying our best. We had wrested the pen holdership from the permanent members, but still, if we spend 3 hours negotiating some meaningless word, whether it's included or not included, and that's the sum of what we can produce in the face of the most appalling situation on the ground, I mean, shame on us. Yesterday morning, we awoke to pictures, to children, foaming at the mouth, suffering convulsion. The frustration watching these sessions, there's frustration first, and also there's a lot of emotions. One of the sessions, Nikki Haley had images of children who suffocated of the use of chemical weapons, and she had them printed in banners, and she brought them, and she stood up, and she carried those images. And you got a lot of children in these images, and that's where the human side of the UN was missing. Like, you're here to protect the peace and security, like you're doing nothing really, and there's a clear case of manipulation between states, using the Syrians and their blood. We cannot close our eyes to those pictures. I'd always experienced it as an ambassador at the UN and as a former peacekeeper, but to be a member of the council and experience it leaves one feeling, what on earth are we going to say to the outside world? I was weaned on the story that many here in the West are, and globally, the story of the United Nations and its founding. It emerges following World War II and the Holocaust and the complete tumult of the interwar period, and gave rise, or so we were told, to a new world order where human rights were meant now to govern self-determination of peoples as well, where the long peace would set in as a result of this. But then the more I began to engage with the United Nations as a UN official, I realized that all was not what it seemed, that built in the UN system itself, whether in the UN Charter or operationally how the UN actually engages the world around it, there is a tension. And you see this play itself out, this tension between these two values, human rights, international law, rule of law on the one hand, a security arrangement between the hegemonic powers, or what I call rule by law on the other. And this is a marked feature of the United Nations system that produces absurd results, which we see now before us in places as far afield as Gaza, Ukraine. Thank you. I came here today to the United Nations to convey a very simple message that the attack by Russia on Ukraine is also the attack on the United Nations Charter. They want the United Nations to become the League of Nations, to follow the path of the League of Nations, to become obsolete. I was in Kiev and Russian troops tried to circle it. I refused to evacuate. We continued to work on the ground. We immediately sent mobile groups to Bucha, Irpin, Matyzhin, Vorzel when Ukrainian army pushed Russians from Kiev region. And we were shocked because we found dead bodies of civilians who lay scattered around the streets. We found dead bodies of civilians in mass graves with hands tied under their backs. We found dead bodies of civilians, the whole families with children, in civilian cars who were shooting deliberately while they tried to escape from the dangerous zone. This is the result. Dear members of the Security Council, the United Nations is sick. It's been hit by the
virus spread by the Kremlin. Will it succumb to this virus? It is in the hands of the membership. We've not been able to prevent what has happened. We can't turn back the clock to before October 7th, but we can do the work that we need to do now to ensure that lives are saved. Thank you. Ambassador, I appreciate you stopping. I think the veto is a component in what is fragmenting in our international system. Time and again, as many member states have said today, the misuse of the veto has blocked the Security Council from following a vital course of action against the will of the majority of member states. There were a lot of arguments against taking resolutions that you knew would get vetoed to the Council, and that was one of the pressures. And I think that elected members can sometimes get into the dynamic of trying to go for the lowest common denominator in order to avoid the use of the veto. And I think that's a dangerous dynamic that undermines the best course of action to take. The last thing the Security Council needs today is another showdown and another failure. En contra. Sometimes taking resolutions to the Council for vote in that public chamber with the show of hands is the best way to increase the pressure on the veto-wielding countries to use their veto sparingly in subsequent cases. And sometimes you need to release that pressure valve. This is the third time that the United States has vetoed a resolution in the Security Council demanding a ceasefire since the war. Russia and China vetoed the resolution which had been put forward by the United States. The measure called for an immediate and... How hard is it to call for parties to cease fire in circumstances like this? One would think that in the face of these mass atrocities, and with the principal judicial organ declaring that it is plausibly a genocide, that is the least one could do. Those against? At the end of the day, the veto-wielding country, its short-term interest is so urgent that it is willing to risk the opposition of the entire General Assembly to issue that veto. But a creative and ambitious General Assembly can do a lot to protect international peace and security. The ACT Code of Conduct, now supported by 120 states, and we would like to thank Armenia for joining the Code of Conduct just yesterday, is an important commitment by a large majority of member states against the abuse of the veto in the case of mass atrocity crimes. Russia has abused its power today to veto our strong resolution. We will be taking this matter to the General Assembly, where the Russian veto does not apply. The result of the vote is as follows. The result... Now, it failed to pass because of the use of the veto, but 153 countries in the General Assembly then supported that resolution. The voting has been completed. I believe for a larger public, ultimately, it doesn't matter that much whether a resolution was adopted in the Security Council or in the General Assembly. What matters is that a political body of the UN acts. The draft resolution before this Assembly today creates a standing mandate for the Assembly to be convened automatically within 10 working days every time a veto has been cast in the Security Council. We urged our colleagues not to proceed with a vote and cautioned that doing so could disrupt the intensive efforts already. Авторы проекта резолюции привнесли в текст весьма опасные моменты, которые представляли угрозу суверенитету Судана. The ability to constrain a great power. They can only be curbed by great power, and that great power has to arise from other great powers or by a uniting of countries made to create a regional power, or it must be shifted by citizens themselves. I first thought of writing about the veto. It really sprang from my teachings. And it seemed that so many of the students' questions ended with
because of the veto? Why can't we have accountability here or there or a tribunal, or why won't this pass? And then I would turn around and ask them, well, answer your own question. And they would say, oh, would it be the veto power? I think for too long we've conceptualized the veto as something over and above all the law. You can veto for whatever reason, there are absolutely no constraints. But I would say already in 1945, it was not an unlimited veto power, because there are certain propositions of international law that cannot be taken away from. Use Kogan's, so our highest level of norms. And then you have to ask, is that an acceptable reading of the UN Charter? Because in the UN Charter, there are certain purposes and principles, such as commitments to human rights and international law and good faith. And then there are obligations in certain treaties. So I have these three levels of legal argumentation. I think only one would need to be accepted by a court to prevail on this argument. I can write this until I'm blue in the face. I'm one scholar. We need the International Court of Justice to rule in and say, is the veto above all law, or are there some legal constraints? The International Court of Justice, and for that matter, the Appeals Chamber of the Yugoslavia Tribunal, have both given clear indications that the Security Council is bound by the law. In the very first case before the Yugoslavia Tribunal, they recognized that the Security Council could act unlawfully. It could act beyond its powers. The fact that we are in this sort of impasse, I believe this drive of asking the General Assembly to ask for an advisory opinion from the ICJ, it is something that we have to try. What we're seeing now is a change in the landscape when it comes to who gets to define what is legitimate, who gets to define what is international law, with a change of focus away from the monopoly the Security Council has had towards other institutions in which the Global South, for example, can have a say. These smaller states have relied on the international legal order to press their own interests because that's what they have. It is an honor to appear before you today on behalf of the State of Palestine and the Palestinian people. In the face of their inability materially to withstand great power, militarily, economically, diplomatically, they have used international law to stake a claim and to support their own positions. And I think there's some hope in that. The voluntary initiatives have gone a certain way. The UK and France endorse these measures, but the US, Russia, and China do not. And there is the heart of our problem. Why isn't there a referral resolution of the crimes internal to Myanmar to the International Criminal Court? I have asked states who are serving on the Security Council, why don't you draft a resolution? Even if it's vetoed, the world would know. And gotten the response, well, we don't want to endanger our trade relationship with China. So tackling some of these problems requires a little bit of courage. Можливо, у нас немає політичних інструментів, але в нас завжди лишається власне слово та власна позиція. Звичайні люди мають набагато більше впливу, ніж вони самі собі думають. In each generation, there are people who take responsibility on their own shoulders. And the question is, do we have enough number of such people? The 10,000th meeting of the Security Council is called to order. Whether we like it or not, this spirit of unity has disappeared in the last 6, 7, 8 years. And now we are in a situation where on the major threats, which is, for example, the nuclear threat, whether it's DPRK or Iran, the P5 is divided, which I think it's a disaster. So on other issues, we have divided as well, whether it's war in Ukraine, situation in the Middle East. In February 22,
There was a lot of concern expressed by commentators, by political analysts. What is this going to mean for the Security Council? The year 22, the conclusion was, well, the Council is still not more dysfunctional than it was before with respect to other files, and that phase is over. Those against. You know, these are difficult issues to take on. And yet the alternative is to throw your hands up in the air and say nothing can be done. So, I mean, do you feel that we need to try to take on even seemingly insurmountable issues? I think it's our prerogative. We were the generation that was born into information technology, and our curiosity was fed so quickly with the devices in our hand. It's not just our prerogative, but we can do it now. We're old enough, we're knowledgeable enough. We have no choice but to keep pushing against the system. For example, the International Criminal Court was just established in the early 2000s, and that was because the generation before us pushed for it. Fears and suspicions must not continue to divide the peoples of the world. We must use the institutions and laws of the United Nations to banish these fears and suspicions. This is not an academic issue, and it's not an academic matter, and it can't be solved as an academic matter. It's going to have to be solved through very practical steps being taken in the realization of the great threat that faces and challenge that faces all of us. Many failures lie behind this day, and many difficulties lie ahead. This time, we cannot afford to fail. Ja, spennende. Jeg skal hilse dere fra filmskaperen bak denne filmen, Tim Slade. Han skulle ha reist hit fra Hellas i dag, men måtte dessverre avlyse på grunn av sykdom. Mye av det om dagen. Men vi skal altså plukke opp igjen tråden om Sikkerhetsrådet og vetoretten, og leder i Forsvars- og utenrikskomiteen, Ine Eriksen Søreide, kommer hit om litt. Det lover jeg. Nå skal det handle om de unge, for vi har hørt det blitt sagt mange ganger i løpet av dagen. Vi så det for så vidt litt på slutten av filmen her også. Hvis FN skal være relevant og sterk i fremtiden, da må vi nå frem til de unge. Da må jo tilliten bygges der. Og for å få til det, så må vi vite hvem som gjemmer seg bak merkelappene Z og Alfa. Generasjonene som kommer og snart kan stemme. Vilde Vågsland fra Opinion vet det. Hun har ledet Ung 2026, en studie av unge mellom 15 og 25 år, og har tall og trender som hun kan dele med oss, som viser hvordan disse generasjonene ser på verden akkurat nå. Etter Vildes presentasjon så skal vi ha en prat med de som både er unge selv, og som jobber hver dag for å nå fram til sin egen målgruppe. Men først skal vi høre på deg, Vilde. Vær så god. Tusen takk. Vilde Vågsland. Tusen takk for veldig fin introduksjon, og tusen takk for at jeg får lov til å komme hit i dag og bidra med innsikt som forhåpentligvis skal belyse hva FN skal være, og hvordan vi skal nå ut til disse generasjonene som vokser opp nå. Men før jeg sier så mye mer, så har jeg lyst til å vise dere en film som sier litt om hvordan det er å være ungdom og ung voksen i dag. Hva er det egentlig unge må tenke på for å skape drømmelivet sitt? Er det en trygg jobb med lønn hver måned? Eller å satse på noe eget? Handler det om venner og fellesskap? Mens verden snakker om klima, krig og kaos, og kunstig intelligens tar over mer og mer av hverdagen. Skal vi redde planeten, eller bare klare å finne vår plass midt i alt dette? Og følge trender, algoritmer og alltid være på?
eller å logge av og finne ut hva man egentlig vil. Drømmelivet handler ikke bare om ett valg, men mange. Ja, så spørsmålet blir jo litt da, hvordan snakker man til en generasjon som vokser opp midt i kriser, som de selv ikke har skapt, men som de samtidig nekter å være ofre for da. Det skal jeg prøve å gi dere svar på her i dag. Innsikten som jeg skal presentere for dere, den er fra Opinions Ung-undersøkelse. For de av dere som ikke kjenner til Ung, så er det en av landets mest omfattende målgruppestudier av nettopp unge i alderen 15 til 25 år. Den rapporten den består av både harde tall og fakta. Altså den er basert på en landsrepresentativ kvantitativ undersøkelse med 1000 unge fra hele Norge. Men så er vi i Opinion nysgjerrig på hva er det som ligger bak tallene. Hvorfor er det sånn? Og derfor gjør vi også en hel haug med kvalitative dybdesamtaler for å forstå hva som ligger bak. Og i dag skal jeg presentere 3 trender som vi tenker er litt sånn avgjørende for å forstå denne generasjonen. Og så vil jeg avslutte med å gi 3 konkrete råd for hvordan vi skal klare å nå ut da, og også både kommunisere og engasjere disse. Og den første trenden, den handler om hvordan denne generasjonen faktisk tar inn verden rundt seg. Generasjon Z og Alfa er de første generasjonene som virkelig vokser opp med sosiale medier som primær inngangsport til nyheter og informasjon. Og det former alt. For det er faktisk sånn at 43% av unge ikke ville fått med seg nyheter fra redaktørstyrte medier hvis ikke de hadde hatt sosiale medier. Vi kan jo la det synke litt inn. Nesten halvparten av unge i Norge ville ikke oppdaget nyhetsartikler, reportasjer eller redaksjonelt innhold hvis ikke algoritmene hadde vist det til dem i feeden deres, enten på Instagram, TikTok eller Snapchat. Samtidig så ser vi at 6 av 10 mener det er viktig for dem å holde seg oppdatert på det som skjer. Det er faktisk en signifikant økning bare fra året før, hvor det var 55% som oppga dette. Så de bryr seg, og de vil vite hva som skjer. Men her er jo utfordringen også da, ikke sant? Fordi de her får verdenskrisene servert i kortform mellom memes, hverdagsinnhold og influensere. Det er en video om krig i Ukraina her, og så er det en video om en oppskrift, og så er det klimakatastrofen, og så er det plutselig noe morsomt. Og alt dette foregår liksom i en uendelig scroll. Og dette bruker de også 7,3 timer på hver eneste dag. Det er nesten en hel arbeidsdag det, på internett med alskens av filmer og budskap som kommer og går. Og det er helt klart at det påvirker dem. Men de unge er ikke naive. 7 av 10 sier at de alltid vurderer om kilden er troverdig når de ser nyheter i sosiale medier. De vet at de må være kritiske. Faktisk så peker også 31% på at TikTok er den største kilden til spredning av misinformasjon. Og det skaper en form for sånn paradoksal tilstand, fordi de er informerte om hva som skjer i samfunnet, men samtidig også ganske sånn følelsesmessig overveldet. Og dette vil jeg si er liksom fundamentalt forskjellig fra tidligere generasjoner. Fordi, i hvert fall når jeg vokste opp, så kunne jeg velge å slå av TV, eller jeg kunne legge bort avisen. Mens dagens unge, de får kriser og nyheter konstant, når som helst, hvor som helst, algoritmisk optimalisert for å holde dem engasjert. De har ikke filter, men de bygger heldigvis kildekritikk da, og det må vi også forstå for å kunne kommunisere med dem. Og så trenger ikke jeg bruke veldig lang tid på å fortelle at verden har gått litt av hengslene. Det er i hvert fall en følelse at den er gått på vei. Og nyhetene, oppdateringene og varslingene, de tikker inn ufiltrert i sanntid og kontinuerlig på telefonene deres. Men
de unge ikke apatiske, heller kanskje tvert imot. Vi ser en generasjon som bryr seg dypt, de informerte, men så føler de seg også litt overveldet da. De lever i en konstant strøm av informasjon, de bærer bekymringer som de ikke kan kontrollere, og de leter etter måter å gjøre en forskjell på. Og det ganske mange bekymringer blant dagens unge. I år, som i fjor, så ser vi at dette med økte priser på en topp. Videre så finner vi bekymring for sin egen fremtid, bekymring knyttet til krig og uro, egen økonomi og egen livsstil. Og når vi ser på bekymringene som øker fra i fjor til i år, så dukker det opp et fellestrekk. Og det bekymringene som i all hovedsak handler om liksom, utviklingstrekk i samfunn og verden. Altså ting det enkelte individet ikke har kontroll over, de øker. Bekymringene for de forholdene, de øker. De kan ikke stoppe inflasjon, de kan ikke stoppe krig, og de kan heller ikke endre globale utviklingstrekk. Og det skaper en følelse av maktesløshet. Og vi ser det også i tallene. Den konstante strømmen av innhold etterlater de unge ganske sånn slitne og overveldet. Alle disse fæle nyhetene og krisene, de dukker opp selv om de ikke har bedt om det. Og sammenlignet med fjoråret så det faktisk en økning av negative følelser når de unge ser, leser eller hører på nyheter. Det en følelse av å bli bombardert med kriser både i hjemland og utland. Og mye dårlig nytt gir også økende følelser av maktesløshet og lav motivasjon. Da. Og det ser vi også gjenspeiler seg i fremtidstroen deres. I det spørsmålsbatteriet her så har vi spurt hvilke forhold de tenker kommer til å forbedre seg, forverre seg eller fremstå uendret da, i de neste 10 årene. Og her ser dere jo at altså, planetens tilstand, spredning av falske nyheter, tillit til samfunnet, krig og uro i verden, de pessimistiske om verden, men så de ganske optimistiske om seg selv. De tror ikke at verden skal redde dem, men de tror at de kan skape det livet de drømmer om i en verden som føles ganske ukontrollerbar. Og det jo på mange måter både vakkert, men også veldig utfordrende. Den tredje trenden jeg skal presentere for dere, det handler om hva som engasjerer dem, og hvordan de faktisk engasjerer seg. For når vi spør dem hva de bryr seg mest om, så dette topp 5. Det mental helse, skole og utdanningspolitikk, det ytringsfrihet, miljøvern og klima, og bekjempe krig og støtte fredsarbeid i verden. Mental helse har vært på en førsteplass over de unges hjertesaker de siste 5 årene, og det heller ikke så overraskende. Men det som nytt på denne listen her skole og utdanningspolitikk på en andreplass, og det å bekjempe krig og støtte fredsarbeid i verden på en 5. plass. Og det reflekterer jo også åpenbart den ustabile sikkerhetssituasjonen i verden. Så liksom kort hva forteller det her oss? Altså, de engasjerer seg jo først og fremst i saker hvor de føler at de kan ha påvirkning. Sin egen mental helse, skole, ytringsfrihet, dette områder hvor de selv kan gjøre noe, eller i sitt nære miljø. Men så det en utfordring da, ikke sant? Fordi de vil engasjere seg, men de sliter med å finne meningsfulle måter å gjøre det på. Og veldig mange også bekymrer seg for hvordan algoritmene i sosiale medier påvirker hva de blir eksponert for. De føler at valg de tar i dag har kjempestore konsekvenser for deres fremtid, og at det enkelte individet har ganske liten kontroll. Og flere opplever også at det en forventning, altså en forventning om å dele eller støtte innhold i sosiale medier, men likevel så føles det ofte litt sånn meningsløst. Og det vi ser da, at de unge ganske selektive, og det egentlig med litt sånn skjult handling at de engasjerer seg i størst grad. Altså de engasjerer seg i det stille. Dette deres måte å utøve sin makt og vise sitt engasjement på. De ganske raske med å velge bort dersom noe ikke samsvarer med deres verdier. Vi ser også at unge har en klar oppfatning om hvordan algoritmene fungerer, og flere tar også aktive grep i å påvirke innholdet de får servert.
Gjennom semistrategiske valg under scrolling så former de sin egen digitale opplevelse ved å belønne innhold altså ønsket innhold med likes, kommentere eller deling, samtidig som de systematisk unngår å engasjere seg med innhold som ikke stemmer overens med deres interesser eller verdier. Og det blir en form for algoritmisk selvregulering. Så med andre ord, de drømmere som fortsatt tror, men som trenger konkrete plattformer og handlingsrom. Og de vil ikke bare bli informert, de vil bli inkludert. Og det bringer meg egentlig videre til de 3 avsluttende og konkrete rådene som jeg håper at alle kan ta med seg videre her da. Og det første rådet jeg har lyst til å trekke frem her snakk med dem, ikke til dem. Vi vet, som jeg nevnte innledningsvis, at sosiale medier deres primære inngangsport til verden. Så hvis dere vil nå dem, så må dere på mange måter være til stede der. Men dere må være ekstremt bevisste på hvordan algoritmene fungerer. Fordi algoritmene belønner ikke nødvendigvis det viktigste innholdet, det belønner det som engasjerer. Og det som får dem til å stoppe opp scrollingen, det som skaper reaksjoner. Og litt sånn nøkkelen med den generasjonen her jo ikke konkurrere med perfeksjonisme, ikke sant? Det det autentiske som vinner. Unge ser kjempefort igjennom polerte kampanjer. De vil ha ekte stemmer, rå historier, mennesker som faktisk bryr seg, og ikke bare promoterer. Så finn formater som passer inn i deres virkelighet, altså korte videoer, informative og interaktive formater, mulighet til dialog, møt dem der de men gjør det på ærlig vis. Og så begynner de unge å bli ganske lei av å bli fortalt hva som galt. De vet allerede hva som galt. Det klimakrise, det krig, det masse urettferdighet. De får det servert hver eneste dag. Men de vil vite hva det jeg kan gjøre. Og det jo også derfor mental helse, ikke sant? Skole, utdanningspolitikk og ytringsfrihet engasjerer dem mest. Fordi det områder hvor de føler at de selv kan være med å påvirke. Hvor deres handlinger faktisk betyr noe. Så mitt konkrete råd her jo å tilby handlingsalternativer. Altså kampanjer eller mulighetsrom hvor de kan delta. Plattformer hvor deres stemme teller. Inkluder dem i utformingen av løsninger. Ikke bare som en målgruppe, men som faktiske medvirkere. For de her har ikke lyst til å være passive mottakere. De vil være aktive deltakere, så vi må gi dem litt kontroll, vi må gi dem litt handlingsrom, så vil de engasjere seg. Og så vil de ikke ha usannheter eller alt blir bra budskap, for de ikke naive, de ser krisene, de føler dem, men de trenger en tro på at innsats faktisk gir resultater da. Så vi må kommunisere at verden står overfor store utfordringer. Det vet de allerede, så ikke pynt på sannheten her. Men vis dem konkrete fremskritt som gjøres. Altså små seire teller for de her. Fortell dem om stedene hvor dere faktisk gjør en forskjell. De trenger ikke at dere forteller dem at alt perfekt. De trenger å vite at deres innsats betyr noe. At verden faktisk kan bli bitte litt bedre med små grep. Og at de også kan være med på å gjøre den bedre. Tusen takk for meg. Tusen takk Vilde. Altså, ungdomstida, de har sluttet å være en bekymringsløs del av livet. Det høres jo ikke noe hyggelig ut det. Men jeg skal ta det med inn i neste samtale. Så hvordan skal vi nå fram til dem som brenner for internasjonal politikk, og for dem som ikke bryr seg? Vi har samlet et sterkt panel fra generasjon Z. Tror de hører hjemme der alle sammen. Ta imot 2 ungdomsdelegater til FNs generalforsamling fra Norge. Kaja Ingdal Hovdenak og Favsi Warsame. Velkommen. Favsi, hvor du? Her kommer løpende. Bra. Ikke dett i trappa nå.
Kaja har jo også vært leder av Norsk studentorganisasjon, og Fawzi internasjonal leder I AUF. Det den korte versjonen av titelen din der, Fawzi. Ta også imot president I FN-studentene Norge, Precious Louise Sundby. Hvor har vi deg, Precious? Der, ja! Sneik deg inn fra siden, veldig bra. Og en ungdomspolitiker som har nådd frem til en gruppe mange andre sliter med å nå, som vel anses som den hellige gral av blant annet NRK, vet jeg, de unge mennene. FPU-leder Simen Velle. Velkommen, Simen. Snakk med dem, ikke til dem, sa Vilde Vågsland, så da gjør vi det, Vilde. Ok, hva tenker dere om at vi gamle så engstelige for de unges engasjement, at vi må ha et eget panel om det? Ganske typisk. Hørt det før? Jeg kan begynne med presidenten. Precious Louise, Vilde sa her at verden så full av kriser at det skaper en bekymret ungdomsgenerasjon som kjenner på maktesløshet. Ja, kjenner du på det? Ja, jeg gjør jo det også selv. Vi ser jo overalt at det mye mer krig og konflikt I Gaza, Kongo, Somalia, Sudan, flere andre steder. Men at unge jo bekymret over det, men de føler ikke egentlig at de har makten til å gjøre noe, som Vilde gikk inn på. Og jeg tror det går veldig mye ut på... den på? Jeg hørte deg ganske bra. Hvordan det bakerst? Hører dere Precious Louise? Kan dere høre meg? Ja, bra. Ja, supert. Ok. Ja, og jeg tror det har veldig mye at når vi får høre at unge stemmer betyr noe, så ser vi ikke egentlig resultatene av det unge kommer med, da. Å inkludere unge betyr også at vi får se resultatet av det unge tar med til bordet. At det ikke bare ja, det fint å ha dere med, men at ja, dere faktisk gjør en endring. At bidraget dere faktisk kommer med, faktisk blir tatt på alvor. Og jeg føler at I en verden hvor det skjer så mye kaos, hvor unge virkelig bryr seg, så det det vi virkelig bryr oss om også, at det vi kommer med faktisk får tatt inn og blitt gjort noe med, da. Og ikke bare et par ord som blir sagt med en mikrofon. Hører deg bedre med mikrofon, da. Ja. Fawzi og Kaja, dere ungdomsdelegater, da skal man jo få den innflytelsen som Precious Louise snakker om her. Da skal man få en plass ved bordet. Det får dere da, ikke sant? Men hører de på dere? Føler dere at dere har ekte innflytelse? Jeg tror at en ting jeg har kjent en del på at mange snakker jo om, eller vi alle som tror jeg unge og engasjerte vant til at liksom, ja, fint dere unge skal komme med bordet og ha en plass, og så har vi krysset den kvota på en måte. Men jeg synes at veldig ofte snakker man liksom ikke om unge som en sånn mangfoldig gruppe da. Vi jo ikke en person, ikke sant? Vi ikke en representant som mener alle unge det samme. Selv om det selvfølgelig noen ganger noen likhetstrekk, så det jo en del, vi hadde jo et veldig fint nettverk med andre ungdomsdelegater I FN fra ulike land, og der det jo veldig mange som også snakker om dette her med at ja, la oss sitte ved bordet, la oss høre på oss, men heldigvis I Norge så har vi jo kommet ganske langt med en del ting, og da sitter vi jo ved bordet, og da må vi diskutere politikk, og ikke bare at vi skal være unge stemmer som blir hørt på. Og da det viktig at vi får fram mangfold I det, da, synes jeg, og at det mange ulike meninger, sånn som resten av befolkningen. Fawzi, du enig I at dere må kjempe litt for ikke å bare være ungdomsalibi? Definitivt, og mitt inntrykk da vi var I New York var at veldig mange av de unge som vi møtte på snakket om nettopp det, nemlig at de ønsket at man skulle ha en plass ved forhandlingsbordet. Men jeg tror også det handler om den oppfatningen som unge kjenner på akkurat nå, og det en form for dobbeltmoral. Man kjenner på at det FN-et som man lærte om I samfunnsfagstimen på ungdomsskolen, om det var på videregående, ikke der, og ikke til for å løse opp I de problemene som de tenker at nødt til å løses opp I. Og jeg tror jo det virkelig til syne nå. Nå har vi hatt noen fantastiske tiår hvor avkoloniseringen har gått I riktig retning, hvor flere stater har blitt opprettet, fattigdommen har gått ned. Men det vi nå ser det at det aller viktigste rettslige instrumentet, nemlig folkeretten, blir håndhevet forskjellig utifra hvor det blir brutt. Og når vi ser det med egne øyne, både I Sudan, I Palestina og Ukraina, så tror jeg nok det veldig mange unge på min alder som kjenner på en form for apati, og som kjenner på en form for dobbeltmoral knyttet til hvordan deres håp om hvordan FN egentlig burde tatt også håndhevet reglene og gått frem I de ulike konfliktene som de kjenner på en sterk tilknytning til. Vi har også hatt med oss både de som driver med hjelpearbeid
i Gaza og Sudan live her i dag, som publikum har fått veldig sterke hilsener fra. Simen, du har skrevet boka 11 gode grunner til å våkne opp. En appell til unge folk om å engasjere seg. Akkurat det vi spør etter her. Årets valgresultat viser jo at det går an å vekke unge, men er de opptatt av verden? Både ja og nei. Altså, jeg opplever absolutt at de unge menneskene jeg snakker med, også de unge menneskene som Kaja og Fawzi har i sine partier, er mennesker som er engasjert langt utenfor sin egen nesetupp. Men når problemene vokser på hjemmebane, når man sliter med å betale regninger, som jeg liker å bruke som et eksempel, så er det vanskeligere å se ut i den store verden og tenke på alle andres problemer i tillegg. Så jeg tror at en del av de endringene man har sett de siste årene på hvordan folk svarer på hva som er viktig for dem, når man sliter med å betale regningene, så blir jo privatøkonomi helt åpenbart viktig. Men jeg har ikke et behov for å på en måte legge meg på denne bølgen av folk her som har sagt at på en måte, alt ser så dystert ut. Fordi hvis vi tar et lite skritt tilbake og ser på det valget vi hadde i høst, valgdeltagelsen blant unge mennesker har ikke vært høyere i Norge siden slutten av 1970-tallet. Vi sitter nå, jeg er selv representant i det yngste stortinget i norsk historie. Bare Fremskrittspartiet har 5 representanter under 30 år. Arbeiderpartiet har et drøss av representanter under 30 år. Og det er jo et veldig godt eksempel på at unges engasjement faktisk lønner seg, ikke sant? Nå er ikke vi lenger representanter for de unge, nå er vi representanter på vegne av folket, og det mener jeg understreker at unge mennesker lyttes til i den norske samfunnsdebatten. Og så har jeg bare lyst til å legge til det at for 5-6 år siden så kunne vi stått på den scenen her, og så ville alle snakket om hvor bra det er at unge mennesker engasjerer seg, for da var det klimamarsjene som var den store greien. Da var det klimabrøl, og det var streiking for klima, og det var ikke måte på. Og det var liksom, da skulle vi lytte til de unge, og det var ikke måte på hvor rett den unge generasjonen hadde, og det var liksom en sånn helt fantastisk glød over det norske kommentariatet. Og så begynte ungdommen å stemme Fremskrittspartiet. Og så skjedde det et eller annet. Nå er det plutselig skummelt at unge menn engasjerer seg. Det er ikke måte på hvor dumt engasjementet er. Så jeg vil jo egentlig at man skal måtte klare å skille epler, at man ikke skal blande epler og pærer her egentlig, fordi det man ønsker her er jo at unge mennesker engasjerer seg. Da må man også respektere hva de engasjerer seg i. Og det opplever jeg kanskje at 3 representanter fra venstresiden ikke er like gode som meg til å gjøre. Bare for å kaste en liten brannfakkel. Ja, veldig bra at du adresserer det. For i utgangspunktet så er vi jo interessert i dere som unge og i forhold til tema, ikke sant? Det er ikke nødvendigvis høyre-venstre-siden, men jeg skjønner at det skinner igjennom, fordi dere trekker forskjellige grupper, ikke sant? På forskjellige kanaler. Jeg synes det var interessant å Vilde viste her at deres generasjon møter dette uforutsigbare med å prøve å få kontroll over det man kan kontrollere, og det spiller jo kanskje litt inn i det du snakker om, Simen. At man blir mer opptatt av å kontrollere seg og sitt. Er det mulig å snu et sånt innover-engasjement utover til også å gjelde verden, Precious Louise? For å gjelde mer av verden, jeg tror i forbindelse med at kunne gjentatt spørsmålet. Vær så god. Ja, Vilde viste oss at når verden blir så overveldende, ikke sant? Så vender man på en måte fokuset inn mot det man faktisk kan kontrollere. Og det så vi også på denne oversikten over hva man tenker positivt om, ikke sant? At man tar kontroll på det man kan ta kontroll på, altså det som er nærmest en. Så spørsmålet er om man kan vende det engasjementet utover, på en måte, til også gjelde de som er i nød, da, for eksempel. Jeg tror det. Det tror jeg. Jeg tror nok det starter da først med motivasjonen til ungdom. Vi vet jo hva de bryr seg om, men jeg tror at hvorfor vi ikke ser dem så mye ut på gatene, er nok på grunn av at de ikke tror at det kommer til å gjøre så stort mye. Og jeg tror at det kan også hende med forbindelse med at vi vil for eksempel da med FN da, å vise litt mer av at vi har en god balanse mellom prinsippene vi står for og handlingene vi faktisk gjør, både i FN og mellom andre med innflytelsesmakt. Og jeg tror da at for at vi skal få at unge kan vende seg litt mer ut, i stedet for bare for eksempel å dele et innlegg på Instagram, er at de ser at å faktisk gå ut på gatene kan rekke like mye til folk som det er å dele et Instagram-innlegg eller å gå viral på TikTok, rett og slett. Det er jo veldig interessant å se her hvor forsiktige folk, eller unge folk, er med å vise engasjement. Altså mange deler saker de er opptatt av kun til de nærmeste følgerne, ikke sant? Som de har kontroll på en måte. Mens få velger å vise åpent at de kjemper for noe. Hva handler det om, tror dere? Ja, takk. Jeg følte du adresserte den hjerneskaden flere av oss i panelet har, med å engasjere oss offentlig.
Nei, altså, det koster jo da å snakke. Det gjør jo det. Man skyver fra seg mennesker som man kanskje ville hatt som venner hvis man ikke frontet politiske meninger. Jeg tror alle vi som har vært på en måte aktive i ungdomspolitikken opplever at det kommer folk bort som sier ja, jeg heier på deg, men jeg tør ikke å si det høyt. Og det er jo ganske sånn sykdomstegn i et demokrati. Ungdataundersøkelsen for et par år siden pekte på at 4 av 10 norske videregående elever ikke tør å snakke høyt i klasserommet. Det også er ganske dystert tegn for demokratiet vårt. De var mer redd for det enn å dø. Ja. Det sier kanskje noe om dødsfrykten til tenåringer også, men det er på en måte en litt annen sak. Jeg tror vi er nødt til å behandle dette som et demokratisk verksted, og en av de tingene som bekymrer meg aller mest, det er hvor lite vilje det er i dette landet til å være reelt uenige med hverandre. Hvor farlig det plutselig har blitt å snakke høyt. Og det er mange sånne brennbare debatter man kunne brukt som et eksempel, men det er på en måte bare ta hun KrFU-lederen som snakket om abort for noen uker siden da. Som et eksempel er relativt ferskt. Jeg er dønn uenig med henne. Jeg synes det er en veldig drøy ting å påstå, men jeg er jo ikke imot at hun skal få lov til å snakke. Og hva ble på en måte reaksjonen til en norsk ungdomsgenerasjon? Nei, det var en sånn underskriftskampanje for å få henne fjernet fra jordkloden på en måte. Da var den meningen borte. Og det er en sånn minste motstandsvei som jeg synes er veldig, veldig usunn. Og bare, sorry, jeg skal gå ned for landing. Jeg tror den beste tingen vi kan gjøre for å på en måte hjelpe demokratiet vårt og forsøke å få fram disse stemmene som Precious helt riktig snakker om, det er å tørre å være mer uenig. Og hvis man hadde klart å lage det rommet for reell uenighet, så tror jeg veldig mye av den debatten vi ønsker hadde kommet i kjølvannet av det. Kaja, har vi lagd en offentlighet som er så farlig personlig, at hvis man investerer seg selv inn der personlig, så får man så mye straff for å flagge engasjementet sitt, at man heller lar være? Jeg tror det alltid er enklere å dukke hodet ned enn å stikke seg opp, fordi da kan noen plutselig kappe det av, eller hva man sier. Men jeg vil gjerne adressere litt det her med det du, Simen, var inne på, med at det er skummelt at, for å sette på spisen, unge mennesker med FRP. Men jeg tror ikke det er, du kan si det handler om det, men jeg tror det også handler om at mange er redd for mange rettigheter og mye som vi har kjempet fram i samfunnet over lengre tid, og at det er helt naturlig at vi som individer blir mer opptatt av vår egen økonomi, om vi har råd til å betale regningene når økonomien blir strammere. Men sånn som flere har vært inne på her i dag på scenen, så er det er ikke en motsetning med å bry seg om verden rundt oss og bry oss om internasjonal folkerett, men også bry seg om at det skal være mulig å betale husleia. Og jeg er personlig litt bekymret for at vi snakker så mye om våre egne saker her hjemme, og glemmer å snakke om de internasjonale problemene som kommer til å påvirke oss hvis det går i feil retning. Vi som Norge, som er et så lite land, som flere har vært inne på her i dag, vi er jo en av de landene som vil bli veldig hardt rammet hvis den internasjonale folkeretten fortsetter å brytes uten noe konsekvenser. Vi har litt lite tid, så jeg har lyst til å spørre deg, Fafsi. Vi har hørt om dette digitale paradokset, ikke sant? At unge er bevisst algoritmenes makt. De er kritiske til den, de forstår den, de sliter likevel med å rive seg løs. Hvor mye makt føler dere egentlig at dere har til å endre verden, da? Hvis dere tar det engasjementet, hvis kommunikasjonen eies av meta? Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg nok det er mange unge som kjenner på at det ikke er så stor makt, så stor innflytelse som man tar å kjenne på. Men derfor jeg tror at det er ekstra viktig for oss som har muligheten til å bruke den plattformen som vi har, til å ha bevissthet og skape diskusjon rundt de temaene som unge er opptatt av, at vi gjør nettopp det. Og jeg var så heldig å få lov til å møte på Stortinget forrige uke som vara. Det så jeg på Gamblis-plattformen Facebook. Ja. Ikke sant? Det var mange eldre som fikk det med seg. Men det de yngre fikk med seg, og det jeg fikk melding om, var tusen takk, Fafsi, for at du som den eneste stortingsrepresentanten har sendt inn et spørsmål om Sudan til utenriksministeren. Det er det utrolig mange unge rundt omkring i landet som er opptatt av. Det jeg kjenner på, er at det er veldig få som vet om hvordan de skal ha en reell innflytelse på å sørge for at det som foregår i Sudan, det skal stoppe den stormannspolitikken som foregår der, ikke skal fortsette som det har gjort. Men det er jo det store spørsmålet vi må stille oss selv. Er det mange som er opptatt av disse spørsmålene? Og min oppfatning er ja. Og jeg tror også det er på grunn av solidariteten folk har med folket i Sudan. Men jeg tror også at grunnen til at norske politikere, og særlig de som sitter på Stortinget, med blant annet Simen, burde være opptatt av, er hvordan dette her kommer til å ha en innvirkning på oss. For sannheten er det at hvis vi ikke løser opp situasjonen i Sudan, så kommer vi til å ha flyktningstrømmer som er å finne her i Norge. Vi kommer til å ha sykdommer som har blitt forsvunnet, men som nå er på vei tilbake fordi de ikke får de bistandsmidlene de trenger. Så min oppfatning er at det er veldig mange unge som er opptatt av dette av solidariske grunner, som er veldig bra, men jeg opplever også at det er veldig mange som er opptatt av det fordi de skjønner og forstår at det har en innvirkning på deres hverdag. Og jeg tror også med den
måten vi får informasjon på nå, så ser vi det at landegrenser blir visket ut, og det mye lettere og lettere å komme seg ut til verden, og vi ser at disse grensene beveger seg nærmere opp til oss, og da det viktig at vi har politikere som har svar på dette, og som opptatt av dette, ikke bare på grunn av solidaritet, men også fordi det har en påvirkning på oss her hjemme i Norge. Nå gleder jeg meg til debatten de neste 20 årene. Ja, det kommer til å bli så bra. Altså, ja, jeg så glad for dette. Tida har jo gått ut. Vi langt på overtid. Så nå skal jeg stille dere spørsmål. Skal jeg stille dette til Simen og Precious Louise. Ok, et råd til oss, gamle, som prøver å jobbe for at unge skal tro på FN de neste 80 årene. Jeg tror på en måte samlinger som dette tror jeg et godt eksempel på noe som veldig positivt, men jeg har også lyst til liksom, på vegne av det politiske Norge lyst til å ta litt selvkritikk. Ikke på det Favsi snakket om, for jeg synes det helt tull å definere hva jeg bryr meg om utifra hva jeg stiller skriftlige spørsmål til ministeren om, men det en annen sak. Men jeg tror helt seriøst at vi har gjort politikken litt utilgjengelig for unge mennesker. Vi har ungdomspartier som jobber veldig iherdig, men det en svært liten andel av norske ungdommer som gidder å engasjere seg. Hvis det hadde vært noen litt mer sånn lavterskel måter å engasjere seg i politikk, et eller annet sted mellom å lansere en post på Instagram og bli økonomiansvarlig i Rogaland FPU eller et eller annet sånt, så tror jeg det hadde vært et godt sted å starte for mange. Ja, tydelig råd. Takk skal du ha. Precious Louise, vil du avslutte? Ja, jeg vil... Kan jeg? Ja, der ja. Jeg vil ta opp det med at vi må kanskje endre trendene. Siden akkurat nå tror jeg at det største problemet at trenden at man må kunne være litt mer selfish. Litt mer ta vare på seg selv mer i samfunnet. På grunn av for eksempel økonomien, jeg kan jo si fra studentene, så får vi jo mindre og mindre penger, så vi har jo så vidt tid til å gå rundt og donere mer penger enn det vi allerede gjør nå. Men at på sosiale medier, hvor vi aller mest, så trenden at man burde være mer, ta vare på seg selv i samfunnet, så ingen andre kommer til å gjøre det. Og jeg tror at det den propagandaen, da, eller den der beskjeden som vi må da endre hos unge, at det sånn at samfunnet skal også ta vare på deg. Du må ikke være på egen hånd. Så når de tror at du må være på egen hånd, da de stopper å gå ut for å ta vare på andre. Takk skal du ha. Altså, nå har jeg allerede 2 ganger før i dag lovet at vi skal plukke opp temaer og snakke lenge om det på andre arrangementer vi har. Og nå gjør jeg det igjen. De bare, å nei, kommunikasjonssjefen har lovt enda mer. Men altså, 1 gang i måneden så vi på Tøyen bibliotek og fyller det på morgenen med gratis frokost og debatter som denne, så vi må invitere dere inn på nytt. Tusen takk. Og viktigste råd har jeg altså nå fått med meg. Begynn å snakke med dere, ikke til dere. Kanskje til og med høre etter på det dere sier. Det hadde vært noe. Tusen takk alle sammen. Nå dere, hadde det vært så fint å kunne oppsummere dagen sammen med en person som både har vært utenriksminister og forsvarsminister. En som har representert Norge i FNs generalforsamling og hatt ansvar for Norges FN-politikk. Som også leder Stortingets utenriks- og forsvarskomité. Kanskje til og med holder på å bli partileder. Hadde ikke det vært deilig? Ja, men det har vi jo. Her Ine Eriksen Søreide. Ta henne godt imot. Velkommen. Og, du kan få stå her borte. Og så min egen sjef, generalsekretær Katarina Bu i FN-sambandet. Ok, Ine. La oss si at du i løpet av det neste året da, blir statsminister. Ja. Du må bare gjøre noe av det lederskiftet i Høyre først. Hva da din første... par andre ting. Ja. Details. Hva da din første prioritet for Norges FN-politikk? Helt åpenbart reform. Som vi har jobbet med ganske lenge, men som ikke har gitt de resultatene jeg tror vi hadde både sett for oss og trengt. Og det jo altså, jeg tror det liksom kommer mer og mer på spissen, det behovet. Nå kommer det jo på spissen fordi amerikanerne kutter så mye penger. Ikke sant? Og det blir åpenbart for alle at man kan ikke drive på som før. Men det trengtes jo reform også før det. Så mitt håp jo at den prosessen som går nå blir en slags katalysator. Og jeg har snakket med veldig mange ledere for FN-organisasjoner bare de siste ukene. Vi hadde besøk av Filippo Grandi fra UNHCR. Vi har hatt vi skal ha inne verdens matvareprogram. Vi har hatt inne UNICEF. Flere andre som vi måtte snakke med på jevnlig basis. Og jeg tror liksom, erkjennelsen deres nå ganske sterk av kombinasjonen av overlappende mandater, for lite diversifisering i donorbasen, alle de tingene som skaper utfordring. Men det grunnleggende med dette jo at fordi man ikke har hatt nok reform, så jo ikke FN alltid i stand til å levere effektivt.
Det mangler representativitet, og det går ut over legitimiteten. Og så, hvis man parer det med alle de utviklingstrekka vi ser globalt, som dreier seg om at store land velger å gå utenom FN-systemet, og du ser ikke minst det at liksom, maktforholdene i verden forskyver seg mye. Dette jo en miks som gjør at for et land som oss, da, som jo helt avhengig av forpliktende internasjonalt samarbeid, og har bygd veldig mye, eller jeg vil si all, vår velstand og velferd og sikkerhet på det, så det en ganske dramatisk tid. Ja, det har føltes dramatisk her i dag. Det har det. Jeg føler i hvert fall det. Og vi har snakket også veldig mye om reform og forskjellige reformgrep. Og ikke minst om FN klarer å reformere seg raskt nok og godt nok til å virke stabiliserende på verdenssamfunnet de neste 80 årene også. Katarina, hva din liksom, analyse av å ha hørt dette reformpratet? Har du en følelse av, lyset på? Man sterkt nok i gang? Har man høye nok ambisjoner? Absolutt, det det ingen tvil om. Vi har hørt fra FN selv i dag at de absolutt helt fra bakken i Sudan til sekretariatet i New York dette øverst på agendaen nå. Vi har hørt politikerne, både utenriksministeren, utviklingsministeren og også lederen av utenrikskomiteen, ha dette høyt på agendaen. Og så må jeg jo si at jeg utrolig glad for å ha alle folka her, fordi politikerne jo bare summen av det vi stemmer de frem til, og det vi vil at de skal drive med. Så også det fokus i dag på folkelig engasjement. Heba Ali, som snakket om viktigheten av sivilsamfunnets rolle, også helt konkret direkte spille inn i disse reformene. We the People, som første paragrafen i FN-pakten, den opplever jeg som viktigere enn noensinne, og det tror jeg dagen i dag har vist oss viktigheten av. Vi har også sett, vi har hatt norgespremiere på filmen The Veto. Vi har snakket mye om Sikkerhetsrådet, utfordringen med vetoretten. Hva tenker du om Sikkerhetsrådet og vetoretten, Ine? Det en bærekraftig ordning? Det var et veldig ledende spørsmål, Nina. Litt retorisk. Ja. Altså, jeg tror i utgangspunktet at det veldig vanskelig å klare å gjøre noe med instituttet vetorett så lenge stormaktene bestemmer. Og det klart at uansett hvordan du setter sammen Sikkerhetsrådet, så vil geopolitikken spille inn på de vurderingene og prioriteringene og beslutningene Sikkerhetsrådet tar. Og det jo, og dette diskuterte vi jo mye da vi selv satt i Sikkerhetsrådet, og Mina kan også bekrefte det her, at både behovet for reform, men også hvor sjelden vetoretten faktisk blir brukt. Man glemmer jo at det passerer hundrevis av vedtak i løpet av et år, hvor vetoretten ikke blir brukt. Men det jo på de store problematiske sakene der avhengigheten stor av at verdenssamfunnet skal finne sammen, hvor det at vetoretten brukes for å ivareta de store nasjonenes interesser på ulike måter, som et stort problem. Og jeg tror det vil være det samme, selv om man får til en reform av Sikkerhetsrådet som sårt tiltrengt, hvor representativiteten blir bedre. Så vil allikevel denne geopolitikken spille inn på ulike måter, og jeg tror det helt utopisk å tro at man skal få stormaktene som i dag besitter en vetorett, og gi den fra seg. Det tror jeg det kommer sannsynligvis ikke til å skje, så realistiske må vi være, men reformene må jo heller ta utgangspunkt i hvordan man kan forbedre Sikkerhetsrådet og forbedre beslutningsprosessene. Vi har snakket mye om Norges rolle her i dag også, på forskjellige måter. Nå satses det jo enormt på forsvaret. Vi skal jo bruke, ikke alle pengene våre, men veldig mye på forsvar. Burde ikke det også bety et sterkere norsk militært FN-bidrag? Det kan det gjøre, men våre FN-bidrag bestemmes jo på akkurat samme måte som bidrag i andre operasjoner av konteksten for operasjonen, og for eksempel om den har mandat fra Sikkerhetsrådet eller ikke, og det blir jo også stadig vanskeligere å få til, men det jo ofte noe vi ser på som en helt avgjørende forutsetning. Og det betyr jo også at sånn som man for eksempel så med Afghanistan som et godt eksempel, som jo hadde mandat i Sikkerhetsrådet, som jo på mange måter en type operasjon som det ganske liten appetitt på å gjøre igjen. Og det betyr også at landskapet for fredsbevarende operasjoner endrer seg jo også fordi det jo færre fredsavtaler å bevare, eller mindre fred å bevare på mange måter. Så det vil gå opp og ned, men jeg tror noe av det viktigste vi kan bidra med i det perspektivet vi nå snakker om, det jo å være en
en tøff forelder som gir kjærlighet til FN, men som samtidig klar på hva forventningene Og jeg tror den tida forbi hvor man kan la det skli nok en mulighet til å gjennomføre reform. For det som har skjedd hver gang. Presset har ikke vært sterkt nok. Det har ikke vært nok vilje til å gjennomføre. Og en ting jo viljen til å gjennomføre på et overordnet nivå. Men viljen til å gjennomføre på bakken jo noe helt annet. Og en ting Filippo Grandi nevnte i møte med oss i forrige uke, som jeg synes veldig interessant, jo nettopp det med de stedlige koordinatorene. Og den muligheten og myndigheten de faktisk har til å presse gjennom koordinering, som alt for svak. Det jo en sånn ting som gjør at effektiviteten på bakken og leveransene på bakken blir dårligere. Og det igjen påvirker jo legitimiteten og viljen til å bruke FN-systemet. Og jeg tror ikke vi skal, bare som en siste kommentar på det, jeg tror ikke vi skal undervurdere det som nå skjer i mange prosesser hvor stormaktene enten tar seg til rette, eller lager såkalte fredsavtaler som fullstendig mangler forankring og mulighet til å lykkes i det lange løp. Det også et bilde på at man ser mangler ved et system. En streng forelder, sier du, ikke sant? Norge bør være en streng forelder. Espen Barth Eide snakket i morges om tough love, som han har også nevnt før. Katarina, dette med Norges rolle nå fremover, hva ditt inntrykk oppsummert? Når disse maktpersonene og folk i forskjellige posisjoner snakker om hva Norge skal gjøre inn i den reformprosessen, hva slags rolle har du inntrykk av at Norge kommer til å ta, sett utenifra? Det sies jo ofte om Norge at vi bokser i en vektklasse over oss selv, og det viser jo også statistikken i dag, hvor vi ser på bidragsytere til bistand og FN, at vi en av de aller største, og det gir oss jo åpenbart også mange muligheter, men det handler jo også om, som det ble sagt i panelet før her, at det også handler om vår egen sikkerhet, ikke sant? Vi jo helt avhengig av FN, så det jo ikke noe rart at utenriksministeren og UD jobber masse med dette. Det i Norges interesse, og det i verdens interesse. Og så legges det nok liksom høye forventninger, og kanskje litt sånn tungt på UDs skuldre også, å skulle løse dette. Det veldig bra at de nå har opprettet denne koalisjonen med land fra øst og vest og nord og sør, som det ble snakket om. Og så tror jeg det viktig å være åpen i den prosessen, så åpen som man kan, med de medlemslandene som man kan, med sekretariatet, jobbe med de medspillerne man har. Og det jo sånn som det ble sagt her tidligere i dag, ofte så handler det om individer. Ikke sant? Finne de nøklene. Og der har jo Norge en god track record på at vi klarer å sette inn en brekkstang og spette opp. Og så har jo selvfølgelig vi i FN-sambandet, vi utålmodige, og vi opptatt av også sivilsamfunnets rolle, det internasjonale sivilsamfunnet, det globale sør-sivilsamfunnet, men også her i Norge, at vi også får bidra her. Så vi har høye forventninger til de som jobber med dette i Norge fremover, og det tror jeg de vet. Det tror jeg de vet. Jeg tror de har fått en beskjed. Jeg har så lyst til å spørre om en ting, helt sånn på siden. For alle som kjenner deg, Ine, vet at du jo glad i FN. Altså, du har jo FN i hjertet, sant? Ja, absolutt. Men hvorfor det egentlig? Altså, skjedde det noe i ditt politiske liv, eller i ditt private liv, som gjorde at du liksom... Når startet den kjærligheten? Ja, kanskje to ting. Det ene var jo at jeg var med i Unge Høyre, ble med i Unge Høyre i sin tid. Jeg skal bare fortelle en liten historie om et sidespor, men jeg må bare fortelle. Jeg ble minnet på det da Simen snakket om det som var så bra med at de nå var 5 stykker under 30 i FrPs stortingsgruppe. Da jeg kom inn på Stortinget i 2001, så var vi 9 stykker under 30 i en stortingsgruppe på 37, og da husker jeg veldig godt at Carl I. Hagen ga meg og andre det glatte lag, for vi måtte bli tørre bak øra. Vi var ikke tørre bak øra. Så det jo interessant å se hva han hadde... Dere hadde sikkert feil klær på dere. Ja, absolutt. Det var mye som var gærent på den tida. Men det var egentlig Unge Høyre-engasjementet hvor vi jobbet veldig, veldig mye med menneskerettigheter internasjonalt, og var veldig opptatt av FNs rolle når det gjaldt menneskerettigheter. Og det andre var det jeg studerte. Jeg studerte jo just på Universitetet i Tromsø. Havretten var en ikke ubetydelig del av det vi både lærte og diskuterte mye. Og jeg mener jo helt oppriktig at for oss, havretten, det finnes jo omtrent ikke noe viktigere. Uten den hadde vi vært et helt annet sted. Så det var liksom den kombinasjonen av menneskerettigheter og havrett. Kanskje en litt pussig kombo i menyen. Men det egentlig det som på en måte vekka FN-engasjement. Jeg har ett ord til den unge Ine, og det nerd.
Ja, det helt riktig. Hvis jeg kan få lov å hoppe inn her. En tidligere utenriksminister, Anniken Huitfeldt, sier jo at hun ble engasjert da FN-sambandet var og holdt FNs sikkerhetsråds rollespill. Ja, det var drømmesvaret. Så nå skal jeg invitere Ine, nå kan hun ikke si nei, nå skal jeg invitere Ine ut på rollespill på en av våre skoler, så kan de få lov å være med å være president i Sikkerhetsrådet. Det har hun sikkert alltid drømt om. Altså, ja, jeg har jo tross alt sittet rundt bordet der, så jeg gjør det gjerne igjen, altså. Ok, siste spørsmål, Line. Ses vi til FNs 100-årsmarkering, tror du? Ja, det håper jeg da endelig. Vi kommer jo fortsatt til å være unge og spreke, alle vi tre. Vi kommer ikke til å ha behov for stoler på den markeringen i det hele tatt. Vi kan stå da også. Så jeg helt sikker på at FN kommer til å overleve, men det krever på en måte at det en reell vilje i medlemslandene og i organisasjonene til å gjøre det som nødvendig. Hvis ikke, så tror jeg vi kommer til å møte en 100-åring som i ganske skrøpelig forfatning. Jeg glad du har håp, ellers hadde det blitt så trist avslutning. Absolutt. Ja. Tusen takk. Ine Eriksen Søreide, takk for tida di. Takk. Kom da, Katarina. Kom foran her. Hvis dere nå har lyst til å snakke med noen av de som dere har lyttet til på scenen i dag, så har vi altså bedt noen av dem henge litt igjen. Vi har kinoen til 3:00, har fått låne til da. Nede i kjelleren, der en liten sofakrok, og der sitter de som klare til å ta imot noen spørsmål. Fylt på kaffen der ute, eller? Ja, det tror jeg. Det kaffe. Ja. Det gode stoler. Det en god time til å snakke med noen av de smarte folka som har vært her i dag. Skal vi da si takk for i dag, eller? Da sier vi takk for i dag. Velkommen til 120-årsjubileet. Tusen takk.